Da kan vi ønske velkommen. Så hvis folk hører at det skjer noe her oppe nå, så kan vi begynne, sakte begynne å slutte å prate. Så hjertelig velkommen alle sammen til denne klimafrokosten. Og i dag så er det tema klimautvalget 2050. Hvordan skal Norge nå klimamålene? Så det er det også, i tillegg til dere som sitter i salen, så vil jeg ønske velkommen til de av de 260 som er påmeldte fra rundt om i landet. Hvor mange av de som følger med, det vet man jo ikke nå. Men velkommen også til dere i alle kanter av landet. Og husk, dere som er med digitalt, dere kan skrive inn spørsmål i chatten og komme med innspill der. Dere som sitter i salen kan rekke opp hånda etter innleggene hvis dere har spørsmål eller innspill. De må være korte. Klimafrokost arrangeres av Norsk Klimastiftelse, og vi er jo Norges grønne tankesmie og har hovedkontor i Bergen. Og takket være støtte fra Kavli-fondet, så har vi jo invitert til de samlingene her faktisk siden 2014, og vi har diskutert klimaløsninger, klimakrisen og energiomstillingen. Og det som skiller Norsk Klimastiftelse fra en del andre, er at vi har redaktørplakat, redaktøransvar, og Anders Bjartnes, som skal snakke her senere, han er vår redaktør. Og mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er nestleder i stiftelsen. Så til temaet som vi skal diskutere, det var jo i fjor at regjeringen Solberg satte ned dette klimautvalget 2050. Og formålene var flere, men det viktigste var jo også å utrede hvilke veivalg vi står overfor her i landet når vi skal lage planen for å bli et lavutslippssamfunn i 2050. Spesielt krevende for Norge, som lenge har levd høyt på utvinning av olje og gass. Det sa rektor ved Universitetet i Stavanger, Klaus Moen. Han sitter jo også i utvalget. Det sa han da utvalget ble lagt frem og presentert i fjor. Og utvalget skal levere sine anbefalinger og vurderinger innen 1. november neste år. Og vi hadde veldig lyst da til å invitere en rekke grupper som skal komme med sine innspill til utvalget. Det er jo en formell runde på det, og jeg tror fristen er rundt 1. oktober. Det skal Martin Skanke si noe om etterpå. Men det er en kjempeanledning også til å skrive inn til dette utvalget og svare på en god del veldig gode spørsmål som ligger klare med rett og slett en rubrikk til å svare. Så anbefaler mange å gjøre det. Og dette utvalget ledes jo av Martin Skanke. Han har jo ledet mangt et utvalg, klimarisikoutvalget og ekspertgruppa som skulle vurdere oljefondets klimarisiko blant annet. Også det for regjeringen Solberg. Så Martin, du kan bare komme opp. Glemmer å si at Martin sitter også i mye styrestell, inkludert i styret i Norsk Klimastiftelse, og i Norfund, og i, ja, veldig mye. Så du kan stå der, for jeg skal bare si som så. Velkommen til deg. Vi skal samle inn innspill til deg og det flotte utvalget ditt i dag, om en kjempeviktig sak. Men du må først fortelle oss da, hva er oppdraget spesifikt som dere har fått, og hvilke premisser legger dere til grunn når dere ber om innspill, og når dere skal komme med anbefalinger. Så vær så god, Martin. Vi tar spørsmål til slutt. Veldig fint. Tusen takk. Takk for invitasjonen. Det er en fin anledning for oss til å si litt om det utvalgsarbeidet vi holder på med. Og det er jo ekstra hyggelig at det er i regi av Klimastiftelsen. Så dette er jo den veldig kompetente gruppe mennesker som har fått i oppdrag å utrede dette. Jeg skal si litt om hvordan vi arbeider først, og så skal jeg prøve å trekke opp noen av de hovedproblemstillingene som vi har identifisert. Og så er det som du sier, vi er i en fase nå hvor vi aktivt søker innspill. Vi har ikke tenkt å være et utvalg som låser oss inne på et kontor i Oslo i 1,5 år, og så kommer ut med noe. Vi ønsker å være et utvalg som går ut og får innspill og bruker det aktivt i vår egen prosess med å lage denne rapporten. Så dette er hovedtrekkene i mandatet. Som du sier, vi skal levere en rapport innen 1. november. Og det er en del av mandatet at vi skal legge til rette for offentlig debatt. Og dette er jo et ledd i det. Og så er det et ganske omfattende mandat. Vi har fått en lang bestillingsliste fra oppdragsgiver, som da må ha veldig høy tiltro til våre evner og vår innsikt, og det setter vi jo veldig pris på. Men som dere ser, så er jo dette en ganske stor, for ikke å si veldig stor, og nokså uenstartet gruppe problemstillinger, men som alle henger sammen med klimaspørsmålet på ulike måter.
Så det er jo en veldig viktig oppgave for oss å prøve å sortere litt i dette, og prøve å gi litt struktur og sammenheng og form og farge på alle disse problemstillingene. Og så, som jeg sa, vi ønsker aktivt å få innspill, så vi tenkte i stedet for å lage en delrapport med noen foreløpige konklusjoner, eller bare komme med, sitte for oss selv og lage en rapport, så laget vi et dokument som vi la frem 20. juni, som er strukturert rundt 10 temaer som vi mener er viktige. Og til hvert tema har vi formulert noen spørsmål. Så det jeg tenkte å gjøre i dag var å si litt om disse 10 temaene. Så vi har valgt en annen måte å gjøre dette på enn å tenke sektor for sektor. Vi har ikke tenkt å si sånn skal vi gjøre i industrien, sånn skal vi gjøre i veitrafikken, sånn skal vi gjøre i jordbruket. Men mer å se på hvilke temaer er det som er tverrgående. Hvilke problemstillinger er det som på en måte berører alle og som får dette til å henge sammen. Og det har litt å gjøre med at vi skal gjennom en veldig stor omstilling som vil berøre alle deler av samfunnet. Og som du sa, frist 30. september, vi vil nok lese post vi får etter det også. Det er ikke så lenge til 30. september nå. Men selvfølgelig, jo tidligere vi får ting, desto mer nyttig er det for oss. Litt av utgangspunktet, vi må jo se litt, hvor er vi? Hva er ambisjonene? Så utslipp i Norge og en del utvalgte andre europeiske land. Så Norge er denne kurven her. Og vi ser at vi skiller oss ut. Det har gjennomgående vært større utslippsreduksjoner i andre europeiske land enn i Norge, og dette er prosentvis endring siden 1990. Så fasit for Norge er rundt 4% reduksjon siden 1990, og andre land ligger i området 20-30%. Og det er jo noen spesielle grunner til det, og en viktig grunn er petroleumssektoren. Uten petroleumssektoren så hadde fasit for Norge vært minus rundt 14% eller noe sånt. Så er det jo sånn at disse andre landene, vi sier jo gjerne ja, men de har hatt billigere tiltak, og det er jo i en viss forstand riktig, men det har vært kostnadskrevende tiltak, spør tyskerne hva de har betalt for energi de siste årene. Så det har vært investert mye i omleggingen av energisystemene i Europa. Så dette har ikke vært, det har ikke vært sånn at dette har vært gratis. Og så er det jo sånn at vi har i Norge vært en del av EUs kvotemarked. Vi har lent oss mye på det, og vi har jo i stor grad nådd de klimamålene vi har satt oss. Men de målene har i nokså liten grad vært knyttet til redusert utslipp i Norge. Det betyr ikke at vi ikke har bidratt til redusert utslipp, men vi har bidratt til redusert utslipp gjennom deltakelse i et kvotemarked, som gjør at vi har fått de utslippskuttene vi har finansiert har vært billigere enn de utslippskuttene som vi kunne ta i Norge. Sånn sett har vi fått mye utslippskutt per krone, men det gjenstår jo da en omstillingsutfordring som vi liksom ikke har kommet helt i gang med. Så det er jo noe av bakteppet for dette utvalget. Og ja, her ser dere sektor for sektor. Så det har jo vært en ganske sterk reduksjon. Den øverste, det er litt vanskelig å se dette, selvfølgelig. Men den øverste linjen her, sorte linjen, er industri. Så den har jo det har jo vært betydelig reduksjon i utslippene fra industrien de siste 30 årene. Nesten halvering. Fra rundt 20 millioner tonn til i overkant av 11-12 millioner tonn. Og så har det vært da en økning fra petroleumssektoren. Så har målet, det utvalget har blitt bedt om å se på, er hvordan kan vi kutte 90-95% innen 2050. Vi ser jo at det er til et nivå som er lavere enn for eksempel dagens utslipp fra det jordbruket alene står for i dag. Og så har regjeringen sagt
i Hurdalsplattformen at de har et såkalt omstillingsmål som er 50-55% kutt innen 2030. Hvis vi ser litt på her er et annet bilde som viser litt av det samme, så her har vi historisk utslipp øverst. Den stiplede linjen er en fremskrivning av utslippene som ble presentert i statsbudsjettet i fjor, basert på vedtatt politikk. Og denne heltrukne linjen er da denne omstillingsambisjonen, omstillingsmålet på 55%. Så jeg forventer i statsbudsjettet nå, jeg har jo ikke noen innsidig informasjon om dette, men basert på det som er sagt, så vil vi forvente to ting i det budsjettet som legges frem. Det første er en oppdatert fremskrivning av utslipp, basert på oppdaterte forutsetninger, og en anvisning på, en tiltak, på hvilke tiltak som skal lukke dette gapet mellom fremskrivningen og denne omstillingsambisjonen. Og så får utvalget da, tenker jeg, bygge på dette. Og vår oppgave er jo å se forbi 2030 og se til hvordan vi kan komme oss ned til 2050 med det utgangspunktet. Så vi ser på denne... Hvis vi når disse målene, så har vi skaffet oss et mye bedre utgangspunkt for 2050. Men hvis vi ser på da de summen av gjenværende kutt, så betyr også den ambisjonen at vi nå skal ta halvparten av disse gjenværende kuttene de neste 8 årene, og den andre halvparten spredt over 20 år. Men det viser jo også at det er en del kutt som kommer til å være veldig vanskelig å få til. Og vi kommer til å trenge den tiden. Så dette er litt av utgangspunktet. Så vår oppgave var også å si noe om hvordan kan vi komme hit. Vi skal ikke... Vi tar utgangspunkt i det som da kommer, og vurderinger av det som skal komme til 2030. Så sa jeg, vi har lagt frem et dokument med 10 temaer, og skrevet liksom et par-tre sider om hvert tema, og kommet med en del spørsmål som vi ønsker å få svar på. Så har jeg en... Hvis jeg skulle sammenfatte alt vi har skrevet til nå i en plansje, så er det dette. Så dette er kortversjonen. Hvis dere ikke gidder å lese alt, så er det dette. Så vi sier at politikken, vi må tenke lengre, vi må tenke bredere, vi må tenke mer systematisk. Og alt dette er nødvendig for å bygge mer troverdighet rundt politikken. Hvorfor er dette viktig? Langsiktig hensyn. Det høres veldig trivielt ut. Ja, vi skal jo tenke til 2050, så selvsagt må vi tenke lengre. Men når vi tenker bredere, så tenker vi at vi må se for eksempel her i sammenheng med naturkrisen, politikk for bærekraftig bruk av arealer, generelt bærekraft. Når vi tenker på disse to tingene samtidig, så gir det en del... innsikt i hvordan vi bør tenke rundt klimapolitikk også frem mot 2030. Vi må se på 2030-målene med 2050-brillene på. Og vi må spørre, er disse tiltakene gode tiltak i et 2050-perspektiv? Hvis vi skal kutte utslipp frem mot 2030, så er spørsmålet, hvordan kommer vi lettest til utslippskutt i 2030? Så hvis verden på en måte hadde sluttet der, og det var målet, så vil vi se på hvordan kan vi billigst komme til målene i 2030. Men vi er nødt til å se forbi det og si hvordan kan vi komme til varig nullutslipp? Og er de tiltakene vi foreslår for 2030 i tråd med det? Så et konkret eksempel for å gjøre det litt mer håndgripelig, tenk på biodrivstoff. Det har vært en viktig strategi for Norge, og vil sannsynlig, vi får se hva som kommer i statsbudsjettet, men... Vi får anta at det blir en viktig del av strategien også for å nå 2030-målene. Norge står i dag alene for rundt 10% av verdens samlede etterspørsel etter avansert biodrivstoff. Så hvis vi skal skalere opp dette enda mer for å nå klimamålet i 2030, så må vi også stille spørsmål
Hva fører det til av konsekvenser for andre land? For press på deres arealer til å dyrke det som skal være råstoffer for biobrensel? Så det er denne sammenhengen mellom det vi gjør i Norge og det som skjer i andre land, og betydningen av den lange tidshorisonten. Er dette et godt tiltak i et 2050-perspektiv? Så det er et eksempel på hvordan vi kanskje vurderer tiltak litt annerledes hvis de strekker ut tidshorisonten. Og i stedet for å spørre, er dette et billig tiltak for å ta oss til 2030? Må spørre, er dette et tiltak som er forenlig med en bærekraftig verden i 2050? Det er to forskjellige spørsmål. Systematikk og beslutningssystemer. Dette høres veldig kjedelig ut, ikke sant? Dette høres jo, men dette er viktig. Og grunnen til at det er viktig er at klimautslippene våre er et resultat av millioner av store og små beslutninger som tas hver dag i husholdninger og i bedrifter og i offentlig sektor på ulike nivåer. Så det er veldig viktig å skjønne hvordan inngår klimahensyn i de beslutningene i både privat og offentlig sektor. Jeg skal si litt mer om det etterpå. Men et stikkord her er knyttet til offentlig forvaltning er jo den, at i Norge er nok et av de landene, kanskje det landet i Europa, som har delegert mest til kommunene. Vi har veldig sterk kommunalt selvstyre. Det er veldig bra på veldig, veldig mange måter. Det gir nærhet til politikken, legitimitet til politikken. Men kommunen har veldig sentrale oppgaver knyttet til for eksempel arealplanlegging, knyttet til samferdsel, som avfallshåndtering. Alt dette er veldig viktige deler av strategier for å komme til nullutslipp. Men kommunene har jo mange andre hensyn å ta, for eksempel bosetting, næringsutvikling. Så hvordan kan vi da være sikre på at klimahensyn blir tilstrekkelig ivaretatt i de beslutningsprosessene? Det er et komplisert spørsmål, men det er et viktig spørsmål for Norge. Og troverdighet har veldig stor betydning i seg selv. Nettopp fordi at Norge er en markedsøkonomi. Investeringsbeslutninger tas i privat sektor, og de beslutningene bygger på forventninger om fremtiden. Finansmarkedene er en tidsmaskin som omsetter forventninger om fremtiden til verdier i dag. Og mye av de forventningene vi har til klimapolitikk blir selvoppfyllende. For hvis folk forventer at klimapolitikken blir stram og tilpasser seg det, og gjør investeringer som er forenlige med et lavutslippssamfunn, så vil vi også lettere nå målene. Og omvendt, hvis folk ikke tror at vi lykkes i klimapolitikken og tilpasser seg det, så blir det mye mer krevende å nå klimamålene, fordi veldig mange vil ha investert i en annen fremtid. Hvis folk forventer en veldig høy kvotepris i fremtiden, så vil de jo tilpasse seg det med investeringer de gjør i dag. Så troverdighet er viktig i seg selv, fordi troverdighet styrer forventningene, og forventningene styrer atferd. Og atferd i dag påvirker utslipp i fremtiden. Så forventningen om fremtiden vil påvirke hvordan fremtiden faktisk blir. Det tilsier jo at vi burde tenke rundt beslutningssystemer, institusjonelle mekanismer. Er det noe vi kan gjøre for å styrke troverdigheten til klimapolitikken? Og vi har nevnt i materialet vårt en parallell til finanspolitikken. Vi har hatt det samme problemet med finanspolitikken. Vi har et stort oljefond. Hvilke retningslinjer gjelder for det? Og så er det noen hensyn vi har vært opptatt av. Vi har vært opptatt av langsiktighet i forvaltning av oljeformuen. Troverdighet. Det skal være målbart år for år. Så har vi laget det vi kaller en handlingsregel. En regel for hvor mye som skal brukes av fondet hvert år. Som er forankret i en langsiktig betraktning om statsfinansiell bærekraft.
Og også forankret i en forestilling om rettferdighet og hvordan vi skal fordele bruk av oljeinntektene over tid på tvers av generasjoner. Så alt dette er jo forhold som er viktige også for å tenke på klimaspørsmålet. Så har vi stilt spørsmålet, er det mulig å tenke seg en tilsvarende regel for klimapolitikken som kunne ha bred politisk oppslutning og gi forutsigbarhet i tilpassning av klimapolitikken over tid? Vi vet ikke svaret på det. Når vi stiller det spørsmålet, er det ikke sånn lurespørsmål fordi vi egentlig har et svar i lomma. Det har vi ikke. Det er ikke sikkert at det er mulig å lage en regel som gir mening, og som samtidig er så enkel at den kan brukes i praksis. Men jeg synes det er verdt å tenke det spørsmålet, og det er verdt å reflektere over at vi faktisk har vært ganske flinke i å etablere et langsiktig, troverdig rammeverk for finanspolitikken, som faktisk har bidratt til å forankre forventningene om pengebruk over tid, og som har tatt og som har bred politisk oppslutning, slik at vi vet at finanspolitikken ikke kommer til å endre seg ekstremt mye ved regjeringsskifter. Vi vet at noen av rammene ligger fast. Det er jo også av betydning for privatsektor og deres forventninger om pengebruk. Er det mulig å tenke seg noe tilsvarende som gir mening? Så en mulig regel er jo at vi skal kutte utslippene hvert år med x prosent. Ja, men det er antagelig en dårlig regel. Nettopp fordi at det inviterer til den type nærsynthet som biodrivstoff var, eller kanskje er et eksempel på. Så her er det rom for kreativitet, og her vil vi veldig gjerne ha innspill. La meg si litt grann, om disse 10 punktene. Så det første vi konstaterer er at de aller fleste utslippene av klimagasser må fjernes for godt innen 2050. Det følger jo vel, det er i mandatet. Men det er også, hvis jeg går tilbake, kanskje det var et punkt jeg burde ha nevnt her. Det er jo ikke bare utslipp, men det er også opptak. Dette er CO2-opptak fra skog. Så vi binder, fordi vi har mye skog, relativt til størrelsen på økonomien vår, så binder vi relativt mye CO2 i skogen. Cirka 20 millioner tonn per år. Så det er jo også en viktig del av dette arbeidet, er jo hvordan kan vi styrke mulighetene til opptak av CO2. Og det er et viktig spørsmål også på globalt nivå. Men vi har jo et karbonkretsløp i naturen, og på et eller annet tidspunkt i fremtiden så vil disse karbonlagerne bli fulle. Vi kan gjøre ting for å øke karbonbindingen i natursystemer, men på et eller annet tidspunkt så blir de karbonlagerne fulle. Dag har skrevet en hel bok om karbon, så dette kan man foredra mye bedre enn meg senere. Men det ligger noe i planetens tålegrenser, og at det er på et eller annet tidspunkt, så er det ingen andre måter å gjøre det på enn at utslippene går i null. Så lagring av karbon er viktig, fordi det kjøper oss tid, ikke fordi at det gjør at problemet går bort. Og så er det, hvis vi får til industriell skala, billig lagring av karbon i trygt i reservoarer og så videre, så kjøper vi oss selvfølgelig enda mer tid. Hva betyr disse utsagnene for omstillingsprosessen? Jeg sa at hvis jeg hadde blitt bedt om å lede et utvalg som skulle utrede 20% kutt i utslippene, da ville jeg tenkt, ja, men da finner jeg de 20% billigste utslippene. Men det er ikke det vi skal gjøre. Vi skal jo i prinsippet fjerne alle utslippene. Og da handler det ikke om å finne de billigste kuttene, for vi skal jo kutte alt. Men det handler om å finne den billigste samlede veien til målet. Og det er noe annet. Så hvordan ser en samlet strategi for lave utslipp ut?
Hva den billigste veien til målet? Og jeg sa at vi har gjort bruk av kvotemarkedet i Europa. Det har vært en kostnadseffektiv strategi. Og kostnadseffektivitet er i seg selv et utrolig viktig hensyn. For dette blir vanskelig nok om vi ikke også skal gjøre det dyrere enn nødvendig. Så kostnadseffektivitet er et viktig hensyn, men vi må definere kostnadseffektivitet ikke som effektive enkelttiltak, men som en effektiv, helhetlig omstillingsstrategi. Det er summen av alle tiltak, summen av hele omstillingsprosessen, som må være så billig som mulig. Og det er noe annet enn de billigste tiltakene. Kan være noe annet enn de billigste tiltakene. Så en relevant problemstilling for Norge er at hvis vi lener oss veldig, kun på kvotemarkedet, og vi relativt sett har dyrere tiltak enn i andre land, så vil den norske omstillingen komme ganske sent og bli veldig brå. Og vi vet at brå omstillinger i økonomien gir ofte makroøkonomiske kostnader i form av arbeidsledighet. Og kanskje dårlig kapitalallokering, at vi investerer feil fordi folk investerer i, kanskje i forventning om at de kan liksom fremskrive historiske baner, mens virkeligheten er at vi plutselig får et brått skift. Så det er jo en viktig problemstilling for oss å skjønne som nasjon hva er en god omstillingstakt hvis vi skal til null. Og i hvor stor grad vil det å bare lene seg på kvotemarkedet være en kostnadseffektiv strategi. Og så er det jo omtrent halvparten av utslippene våre er jo ikke per i dag en del av kvotemarkedet. Hva er en hensiktsmessig strategi for de utslippene? Så jeg tror dette er ganske sentrale problemstillinger. Og det er et viktig utgangspunkt også for utvalget. Vi har, som jeg sa, denne bredden handler jo om fotavtrykk. Og vi har jo fotavtrykk knyttet til norsk konsum. Vi importerer veldig mye. Vi har jo generelt et veldig høyt konsumnivå i Norge. Mye av de utslippene er jo utslipp som regnes inn i andre lands utslippsregnskap. Så våre klimaforpliktelser er jo utgangspunktet knyttet til norske utslipp i Norge. Men vi har jo mange andre forbindelser eller berøringspunkter med andre land. Vi importerer mye forbruksvarer som fører til utslipp andre steder. Vi har en stor olje- og gassektor som fører til utslipp andre steder. Vi forsøker å påvirke opptak og utslipp av CO2 gjennom direkte støtte til for eksempel regnskogsatsinger og så videre, som påvirker utslipp i andre land. Vi har jo til nå ikke hatt noen helhetlig politikk eller rammeverk eller struktur rundt alle disse problemstillingene. Men dette med konsum og vårt totale fotavtrykk er viktig. Jf. eksempelet om biobrensel. Vi påvirker jo andre lands utslipp gjennom måten vi forsøker å nå våre egne utslippsmål på. Og vi har utslipp og opptak i Norge som ikke er en del av utslippsregnskapet, men som vi kanskje, eller sannsynligvis, også burde ta hensyn til. Økosystemene i havet, for eksempel, er viktige for opptak av CO2, men det er jo ikke en del av våre klimaforpliktelser eller vår klimapolitikk. Natur. Dette er det jo blitt veldig mye mer oppmerksomhet rundt, og det er helt åpenbart at vi kan ikke, vi har på en måte en naturkrise som vi må løse parallelt med klimakrisen.
Og vi kan ikke drive klimapolitikk som forsterker naturkrisen. Vi må finne løsninger på begge deler samtidig. Så det er også et perspektiv vi må ha med oss, og det legger noen føringer på hvordan vi skal tenke rundt tiltak. Og dette med arealer er jo viktig. Og vi har jo sett noen saker på det nylig, knyttet, eller mange saker egentlig, knyttet til for eksempel utbygging av fornybar energi, som krever mye areal, og som fører til arealkonflikter og bygging av kraftlinjer. Og dette henger jo til dels sammen med dette med rettferdighet. Og jeg tror man kan tenke på dette rettferdighetsbegrepet selvfølgelig på mange måter. Jeg tror liksom, du begynner på globalt nivå. En grunnleggende urettferdighet er selvfølgelig at de landene som har bidratt minst til klimautslipp påvirkes mest. Så det er grunnleggende urettferdighet i hele klimaspørsmålet. Men vi har tilsvarende problemstillinger i vårt eget land. Hadde gleden forrige uke sammen med utvalget av å være i Finnmark, i Karasjok, snakke med Sametinget. De føler jo på akkurat den samme urettferdigheten. Det har vært et samfunn som har levd i pakt med naturen i 10.000 år. Og så skal vi løse våre egne klimaproblemer ved å strekke kraftkabler gjennom verdifulle reinbeiteområder. Dette er reelle konflikter som vi står oppe i dag, og som vi må ta på alvor. Men denne rettferdighetsdiskusjonen har også en litt sånn annen, litt mer skal vi si, instrumentell side. Nemlig at hvis klimapolitikken ikke oppleves rettferdig, så vil den ikke være gjennomførbar. Og det er jo velkjent, liksom, blant økonomer er det at ja, vi må prise. Vi må sette en pris på CO2-utslippene, så vil markedet løse dette. Det er jo helt riktig. Verktøykassen er og må være mye større enn det, men prising er en viktig strategi. Så CO2-avgifter har vært og vil fortsatt være en viktig del av verktøykassen i klimapolitikken. Men disse avgiftene kommer jo ikke dalende ned fra himmelen. De skal jo vedtas av politikere som skal velges. Så vi får aldri disse avgiftene hvis dette ikke har legitimitet. Hvis det ikke oppfattes som del av en rettferdig omstilling. Så det er helt nødvendig å ta dette med rettferdighet på alvor hvis vi skal få oppslutning om en politikk for å løse klimakrisen. Så det holder ikke å si ja, men vi kan bare sette en avgift på utslipp, så vil de bli borte av seg selv. Disse avgiftene skal vedtas. De blir ikke vedtatt hvis ikke dette oppleves rettferdig. Energi. Ja, det sier seg selv at en veldig stor del av løsningen på klimaproblemet er at vi må elektrifisere det vi kan elektrifisere, og så må vi produsere den elektriteten på en fornybar måte. Det er liksom kjernen i energiomstillingen. Her har vi en energikommisjon som arbeider. Så sånn arbeidsmessig for oss så har vi liksom lagt dette litt til side, og så skal vi se hva de kommer med i desember, og så vil vi bygge på det i vårt arbeid. Men det er helt klart at vi trenger vesentlig mer fornybar energi hvis vi skal nå klimamålene. Det er alle enige om. Men skal det være vindturbiner på land til havs, hvor skal vi bygge kabler, og så videre. Jeg tror Aslaug skal fortelle oss litt mer om det etterpå. Men sånn, dette er helt sentrale problemstillinger for energiomstillingen. Eller unnskyld, for klimaspørsmålet. Teknologi. Ja, vi har jo mye av den teknologien. Vi har ikke all teknologien. Det er skalering, kommersialisering som trengs. Og så tror jeg det er viktig å tenke at kanskje ordet teknologi her er på en måte litt snevert. Det handler jo også om innovasjon i bredere forstand, nye forretningsmodeller, nye måter å drive på.
Jeg har brukt eksempler på, og det henger sammen med noe jeg skal si litt etterpå, med nye forretningsmodeller som bidrar til økt sirkularitet, for eksempel. Men en side ved dette med teknologi er jo at det som er god politikk for å støtte teknologiutvikling avhenger litt av hvor i løypa disse teknologiene er. Noen teknologier er langt fra kommersialisering. Da trenger du andre virkemidler enn teknologi som er utviklet, men som trenger skalering. Så det å tenke litt systematisk på hvordan ser god offentlig politikk ut for å støtte denne teknologien vi trenger ut på ulike stadier av teknologiutvikling, det tenker jeg er nyttig å prøve å få opp et litt mer helhetlig rammeverk for hvordan vi skal tenke rundt det. Europa, ja, det er jo helt åpenbart at dette er av helt avgjørende betydning for Norge, hva som skjer i Europa. Vi er jo knyttet til Europa på veldig mange måter. Vi har jo en egen avtale med dem om klima og gjennomføring av klimapolitikk. Vi har jo kvotemarkedet. Vi har også EØS-avtalen. Og det som kjennetegner Europa, europeisk politikkutvikling, er de tenker bredt. De tenker på tvers av sektorer. Og de pakkene de kommer med nå, European Green Deal, det inneholder jo elementer på tvers av måte, alle sektorer og samfunnsområder. I Norge har vi sterke fagdepartementer som arbeider med sine saker. Så vi arbeider med politikk på en helt annen måte i Norge enn de gjør i Europa. Og det er jo betegnende, ja, det er jo ikke for å kritisere noen, men det er jo litt betegnende at vi i Norge har en energikommisjon og en et klimautvalg som arbeider parallelt. Som om dette var to forskjellige problemstillinger. Det er jo ikke sånn man tenker i EU. Så jeg tror dette er en utfordring for norsk styringsverk og styringstradisjoner og den veldig sånn sterke sektorforankringen vi har i Norge. Evner vi også å utnytte mulighetene? Og evner vi å tenke liksom helhetlig på samme måte som de gjør? Og så er det helt åpenbart, for meg i hvert fall, at vi er avhengig av at EU lykkes med sine klimamål. Det er vanskelig å tenke seg at vi skal kunne nå våre egne klimamål hvis vi ikke i stor grad er på en måte gratis passasjerer på teknologiutvikling og fremgang som skjer i andre land. Og så har vi selvfølgelig et ansvar for å bidra selv på områder der vi har noe å bidra med. Men vi er et lite land og kan ikke løse alle problemer selv. Og det blir ekstremt krevende, kanskje umulig, å nå klimamål i Norge hvis vi ikke får den drahjelpen som ligger i EU. Og så må det sies at EU er jo i dag det, ja, vi sier drivkraften i globalt klimaarbeid, veldig ambisiøs klimapolitikk og stor gjennomføringskraft. Så dette må vi jo gå litt mer inn i og tenke hvordan kan vi tenke rundt dette i Norge. Dette med vekst, så det er jeg tror det er nødvendig å gå opp en del av de problemstillingene. Mye av klima- og gassutslippene er jo knyttet til en ekstrem forbruksvekst, og egentlig bare over de siste 10 årene. Jeg tror hvis alle i Norge hadde levd på samme måte som mine besteforeldre gjorde, så hadde klima- og gassutslippene vært ekstremt mye lavere. Det er jo ikke sånn at utslippene har avtatt. Altså 10% av alle utslipp på jordkloden i totalt historisk har kommet etter Parisavtalen. Så her er det jo liksom,
klarer vi å bidra til mer sirkularitet som får ned fotavtrykket uten at folk opplever at deres velferd er svekket. Jeg har brukt i andre sammenhenger biler som et eksempel. Det er jo en av de tingene som vi bruker mest ressurser på alle mulige måter. Så det er 3 millioner personbiler i Norge. De veier vel mellom 1,5 og 2 tonn i snitt. Så la oss si at vi har drøyt 5 millioner tonn med bil i Norge. Altså 1 tonn bil per person i Norge. 1 tonn med aluminium, stål, glass og gummi og alt som er i disse bilene. Og en norsk bil står i gjennomsnitt parkert 97% av tiden og brukes 3% av tiden. Og så kan man jo også gange opp da bare arealer som kreves for parkering og så videre. Og det er kanskje også et eksempel på at tiltak som er gode klimatiltak, eller fremstår som gode klimatiltak i 2030-perspektiv, kanskje ikke er et godt 2050-tiltak. Vi har hatt en elbilpolitikk som har subsidiert folks bruk og kjøp av egne private biler. Og i mange tilfeller bil nummer 2. Og lenge var det jo også sånn at det var utformet sånn at jo større bilen var, desto større var subsidieelementet. Så er dette en politikk for 2050? Skal alle eie hver sin bil? Og her kommer vi jo tilbake til dette med innovasjon i forretningsmodeller. Hvorfor har vi ikke brukt 30-40 milliarder kroner i året på å stimulere til bildeling i stedet for å stimulere til at alle skal eie hver sin bil? Hva kunne vi ha gjort da? Så igjen, hvis du tar på 2050-brillene, og hvis du tenker litt bredere enn CO2-utslipp, så finner du kanskje andre løsninger enn det du gjør hvis du tenker nå skal jeg bare sette full fart for å nå 2030-målene. Og til slutt, beslutningssystem. Dette har jeg jo snakket litt om. Dette handler om beslutningssystemer i offentlig sektor på ulike nivåer. Og det handler jo også litt om forholdet mellom stat og privat. Hvilke rammer legger staten for politikken? Hvordan påvirker det beslutninger som tas i privat sektor? Så dette var en rask sveip gjennom disse 10 områdene. Og så får jeg understreke, vi er i en fase hvor vi lytter. Vi er i en fase hvor vi ønsker å få innspill som vi tar med oss i arbeidet. Og så ser dere at det er en enorm bredde i de problemstillingene som vi har blitt bedt om å ta opp. Men dette gir en indikasjon på hva vi mener er mest relevant og viktig. Og så tror jeg, bare for å kalibrere folks forventninger, vi hadde et utmerket arbeid som ble laget av Miljødirektoratet for noen år siden, kalt Klimakur 2030, med en liste over på en måte, tiltak frem til 2030. Dette er ikke Klimakur 2050. Det er mer fokus på disse tingene her. Hvordan tar vi gode beslutninger? Hva er rammene for politikken? Mer enn en detaljert kokebok for hvordan vi kommer til 2050. Fordi verden forandrer seg hele tiden. Bare se på hva som har skjedd i Europa de siste månedene. Vi kan ikke lage en detaljert plan for 2050, men vi kan lage et system for hvordan vi tar bedre beslutninger som tar oss nærmere klimamålene. Tusen takk. Det var jo veldig nyttig og interessant, så tusen takk. Du kan ikke gå riktig enda, fordi at for det første så skal du være med på en oppsummering til slutt, men det er kommet inn noen innspill, eller egentlig spørsmål. Ligger 2030-målene fast, eller kan utvalget komme frem til at 2030-målene ikke er forenlige med 2050-målene? Vi er blitt bedt om å si noe om 2050, men jeg tror vi må nå se hva som kommer i statsbudsjettet og de planene som ligger for dette såkalt omstillingsmålet i 2030. Og så tenker jeg utvalget, for vi har ikke fått noe forbud mot å mene noe om 2030. Så i den grad vi mener det er riktig, så skal vi gjøre det. Tipp topp. Og så trenger vi egentlig så mye energi som vi tror vi trenger nå? Er det noen som spør om?
Ja, dette er jo de tingene jeg håper energikommisjonen vil gi oss et svar på, for jeg tenker vi bør jo kunne bygge på det faktagrunnlaget de kommer opp med. Det er helt åpenbart at vi har et stort potensial for energieffektivisering. Det må være en del av løsningen også. Jeg vet NVE har jo beregnet et potensial på 13 TWh, så det er jo nesten 10% av dagens konsum, i tiltak som er lønnsomme ved en pris på 1 kroner per kilowattime. Nå er jo prisen langt over det, og det er enda flere tiltak som er lønnsomme. Sånn at det er mulig. Det som kanskje er liksom, interessant ved det, er at det er ganske, akkurat på det området er det ganske mange tiltak som er ikke bare samfunnsøkonomisk, men også privatøkonomisk lønnsomme, men som likevel ikke blir gjennomført. Og da må vi se på hva er sperrende for det, og hva er eventuelle politikktiltak for å utløse dette. Og så tror jeg det er et spørsmål om dette blir et langt svar, da, men det er en viktig problem. Bare si at denne testen om noe hører hjemme i 2050 er en test vi også bør gjøre på vår egen næringspolitikk og industripolitikk. Vi må tenke, hvordan ser fremtidens energimarkeder ut? Og hvilke type næringsvirksomhet vil være lønnsom i Norge? Hvor mye kraft trenger vi? Vi har vært vant, og jeg tror denne strømdebatten de siste månedene viser jo at dette med billig kraft er liksom en del av vår identitet. Noe vi føler vi har rett på. Men ny teknologi, solkraft, vind og så videre, vil jo gi alle land på en måte, det vil jo gi tilgang på billig kraft, men også egentlig viske ut litt av disse naturgitte forskjellene knyttet til vann. Verdien av vannet er jo at det er regulerbart, først og fremst. Så hvordan utnytter vi det fortrinnet på en best mulig måte? Og for å sette det på spissen, hvis solkraftprisen blir nesten null, hvorfor skal folk i Jamaica sende bauxitt til Norge for å foredle det der, og så sende det tilbake igjen til USA eller hvor det er aluminiumen går? Hvorfor bygger de ikke et solkraftverk der og foredler bauxitt selv? Så jeg tror mye av disse forestillingene våre om våre fortrinn, de må også tilpasses en ny virkelighet, hvor energimarkedene i fremtiden kommer til å se helt annerledes ut, og vi må ha en næringspolitikk som er robust for det. Og da gjelder det å ha rause arenaer der man kan diskutere dette, for her er det mye sprengstoff, egentlig. Det er veldig mye sprengstoff. Ja. Er det noen som har et spørsmål fra salen? Da må du bare gjøre det sånn at du gjør det veldig kort. Du nevnte at vi skal bort fra sektortenkning i Norge. Norges transportplan legger opp til en omfattende utbygging og løse klimamålene ved omfattende elektrifisering. Det fører til veldig økt bruk av både energi og naturinngrep. Ja. Er dette et eksempel på en sektortenkning som man må være bort fra? Ja, jeg tror det er et veldig godt eksempel på, det henger jo sammen med det jeg sa om elbiler, sant? At hovedstrategien vår har jo ikke vært å få færre biler, det har vært å elektrifisere i tillegg til disse fossile biler. Vi har fått flere og flere biler. Så det er et veldig godt eksempel på denne testen. Og jeg tror i Nasjonal transportplan så er det et avsnitt om klima. Og det avsnittet sier noe om hvordan vil utslippene i Norge bli påvirket av at de gjennomfører investeringene i Nasjonal transportplan. Men i tillegg burde vi stille spørsmålet, hvordan ser egentlig transportsystemet ut i en verden som har nådd klimamålene? Og hvor lønnsomme er egentlig disse investeringene da? Og det spørsmålet er foreløpig ikke stilt, men det burde vært stilt. Martin Skanke, tusen takk. Du skal opp igjen helt på slutten, men en applaus til deg. Supert. Da er neste innleder Dag O. Hessen. Du kan bare komme opp her nå. Klimakrisen løses ikke hvis ikke også naturkrisen blir løst. Ytterligere nedbygging av natur og arealer må begrenses. Det sier Klimautvalget 2050 i sin innspillsrapport. Og noe av poenget er vel at man ikke skal løse et problem ved å skape en god del nye store problem.
som man godt kan finne på å gjøre hvis man da skal kutte utslipp kjapt, som Martin var inne på. Men hvordan skal vi da forene det å nå klimamålene i 2050 med å sikre natur og naturmangfold? Og hvilke valg må vi ta i dag da? Hva må man legge vekt på? Dette er jo du ekspert på egentlig, for du er jo både professor i biologi, og så er du også leder av dette forskningssenteret CBA. Så du kan rett og slett bare begynne i dag. Takk for at du stiller opp, og ordet er ditt. Ja, tusen takk. Og jeg har blitt bedt om å komme med noen råd, og rådene blir nok kanskje mer implisitt enn eksplisitt. Men ellers må jeg si at etter å ha hørt Martin her, så føler jeg jo at mye av de storskala, overordnede spørsmålene og rådene allerede er noe utvalget har erkjent. Så jeg ble veldig beroliget og oppløftet av å se disse store overordnede, også prinsipielle temaene som man tar opp på dette med å tenke bredt og ikke sektor for sektor. Jeg skal ikke si så mye mer om dette senteret med det ekstremt kronglete navnet, så det var fornuftig å bare ta CBA, som det heter blant venner. Men det er altså et senter som nettopp ser på dette, og som, hvor atmosfærefysikere, kjemikere, geologer og biologer prøver å forstå karbonkretsløpet, da, men i en større sammenheng. Og jeg skal dra veldig fort gjennom dette, for dette er selvfølgelig kjent for alle, men det er likevel et poeng å alltid minne om hva er rammene vi må styre etter. Det er dette vi må orientere etter. Det er dette som er den virkeligheten vi må innfri, eller helst ikke innfri, og innrette vår aktivitet etter. Så de store, langsiktige samfunnsmålene, de er nødt til å ha dette som utgangspunkt. Og det mest åpenbare er selvfølgelig at vi nå, for første gang på kanskje 3-4 millioner år, har passert et CO2-nivå som er det dere ser der, og at vi har et visst antall gigatonn til rådighet før vi når 1,5 grad, og det er per i dag 7-8 år. Oppvarmingen vil ta litt lengre tid, men da er det ubestridelig at vi vil passere. Et par tiår til så er vi oppe i 2 grader, som vel de fleste tror er ganske unngåelig i dag. Og så er jo da dette ikke bare CO2 og klima, bare da i anførselstegn, men det er jo denne enorme prisen som naturen betaler. Og natur har vi tenkt på som en sånn kjekt å ha ting. Alle er jo for natur, men at det har noen kostnader, også klimamessig, å ødelegge den naturen, er noe som først er erkjent ganske nylig. Det er feil å kalle dette fun fact, men det er i hvert fall sånne lett memorerbare fakta på hvor dramatisk inngrepene våre er i naturen. Og mye av dette summerer opp til dette som heter Earth Overshoot Day, som heter verdens underskuddsdag, som er den dagen i år hvor vi har forbrukt klodens kapasitet både når det gjelder fornybare og ikke fornybare ressurser, og også utslipp til ulike resipienter, hav, atmosfære og så videre. Og dette reiser et annet stort etisk spørsmål som virkelig krever langsiktig tankegang, for dette innebærer jo ikke da et lån, men et ran fra kommende generasjoner, at vi snart halve året lever på kommende generasjoners ressurser. Så jeg mener langsiktigheten må ikke bare være til 2050 eller 2100, som de lengste klimaprojeksjonene stort sett strekker seg til, men må gå 1000 eller 10.000 år fram i tid. For det vi gjør i dag vil jo ha konsekvenser så langt fram i tid. Så, og det er et sentralt poeng, enten det gjelder natur eller framtid, vi må slutte å neddiskontere den som vi faktisk gjør i dag. Så nå har jeg vært 3 dager på med digital deltakelse på et stort møte i England, med utgangspunkt i en nylig publisert Science-artikkel som viser dette med vippepunktene i klimasystemene. Og noen av disse store vippepunktene er vi ubehagelig nær. Den er tilgjengelig i Science. Men det interessante med denne rapporten var at, og denne diskusjonen vi hadde der, var også spørsmålet, hvordan skal vi få til samfunnsmessig raske omveltninger i teknologi, i normative holdninger, i forbruksmønster, selvfølgelig sirkulær økonomi, som gjør at vi unngår de farlige vippepunktene i natur- og klimasystemene. Det er jo essensielt, altså. Vi må ha raske omstillinger og vippepunkter også i natursystemene. Og igjen da, alle kjenner jo nå IPBS, som er søsterpanelet til IPCC, og som i stadig større grad samarbeider med IPCC, og som i klartekst sier at dette dreier seg om forbruk i vid forstand, på mange måter systemet. Så derfor må vi tenke ikke bare langsiktig, men også systemisk, og kanskje tenke hva slags mål ønsker vi egentlig for dette samfunnet, hva er det som gir oss mening i tilværelsen. Og da er det jo åpenbart ikke
tror jeg, videre økonomisk vekst i vår del av verden. Men her er jo et av dilemmaene også. Ikke sant? Hvis alle hadde levd med like store økologiske sko som vi gjør i Norge, så hadde denne Earth Overshoot Day kommet tidlig i april, mens globalt kommer den da fortsatt i midten av, eller slutten av juli. Veldig kort, så er det klart, noe har gått riktig, og noe går bra. Verden går ikke under, menneskeheten vil klare seg, men vi må ha større ambisjoner enn det. Men det er jo en dramatisk endring i miljøbevissthet. Altså, jeg satt jo i Oljefondets etikkråd noen år, det var en god illustrasjon på dette. De første årene så hadde vi noen av verdens største selskap inne som da selvfølgelig brydde seg om miljø. Se her, dette har vi skrevet om på side 150 i årsrapporten, og alle skjønte at dette var bare sånn machiavellisk tale. Men på slutten så kom de tilbake med genuine visjoner og ønsker om å bidra, og dette ser vi overalt. Så alt fra finansnæring til investorer til tungindustri er på hugget på en helt annen måte. Og det er nok fortsatt noe grønnvasking, men den er mer ubevisst enn bevisst, tror jeg. Så vi har noen store seire også, og jeg tror jo teknologien vil være en del av løsningen, men vi skal ikke være naive her. Noen ting har vi løst, for eksempel her da kjenner vi til forsuringsproblemet, ozonproblemet, men dette er ting vi har løst oss bort fra ved rensing og enkle tekniske inngrep. Mens klima- og naturtap går mer på det systemiske. Og jeg synes kanskje det beste rådet er jo da, og det mest konkrete er å følge opp det som Barth Eide, det er jo ingen hemmelighet at det var han som fikk dette inn i Hurdal-plattformen, at klima og natur skal være rammen rundt all politikk. Punktum, svart på hvitt, eller blått på hvitt her da. Men, og grunnen til det er i korte trekk dette, som er en komplisert figur kanskje, men det den sier i korte trekk er, og de røde tallene her er våre utslipp, 9-10 gigatonn per år, under halvparten av dette blir i atmosfæren. Det er likevel nok til å gi denne stigningen, men fordi økosystemene gjør oss denne største av alle økosystemtjenester, nemlig å ta opp CO2, så ser ikke situasjonen ut så ille som den ellers ville gjort. Men det er klart, avskoging, mer skog, som Martin var inne på, men her er det jo et metningsnivå også. Norsk skogvolum har økt omtrent 25% i løpet av de siste 10 årene, på grunn av skogplanting tilbake, men dette kan vi jo ikke fortsette å framskrive. Men det er i hvert fall, om ikke annet, en åpenbar grunn til at Amazonas ikke bør nå et vippepunkt, som det kan gjøre, og det er også en grunn til at havet ikke bør bli surere og varmere enn det allerede har gjort, for da, det svekker disse opptakene. Og mye av det vi jobber med er jo hva skjer med permafrosten, hvor enorme karbonlager da kan mobiliseres og nå opp. Og så er det selvfølgelig også mer sånn lokale effekter med ras, skred og så videre, som henger sammen med fjerning av skog, drenering av myrer og alt dette. Så kanskje mest beskjedenhet har forbudt meg å sette opp det, men Vigdis Vanvik og jeg skrev en artikkel nylig som heter Buffering Climate Change with Nature, som egentlig inneholder veldig mye data på dette, også kanskje de eksplisitte rådene som jeg kunne ha kommet med her. Men det er jo et råd å lese den da, jeg kan sende den som et innspill. Så er det jo dette, ikke sant? Det er noen ekte dilemmaer her. Dette er jo noe av løsningen, men også noe av problemet, at grønt er ikke alltid grønt. Jeg er ikke kategorisk motstander av vindturbiner, men jeg er etter hvert blitt kategorisk motstander av det på sånne steder. Så er selvfølgelig dilemma at det er her det også blåser mest. Men det finnes nok steder man kan plassere disse uten at det er like store problemer. Og grønt er ikke alltid grønt på andre områder heller. Akkurat som utvalget åpenbart er klar over. Ja, selvfølgelig er klar over, det er vi jo alle. Men grønt krever også store inngrep, og det er ikke noe. Det er ikke noe gratis lunsj her heller. Også det digitale skiftet, ikke sant? Vi tenker på dette som skyen der oppe, som er en diffus lagringsenhet, men i virkeligheten er det jo svære servere som står og er ekstremt energikrevende. Og ikke minst så vil jo det grønne skiftet da innebære snart halve det periodiske systemet. Med mindre vi får til en effektiv resirkulering av disse metallene, som per i dag utvinnes i stor grad i steder, til og med i nasjonalparker av barnearbeidere i Kongo, for å ta det verste. Da har vi også spørsmålet, skal dette utvinnes fra norsk havbunn eller fra Kongo? Eller hvordan skal vi klare å resirkulere alt dette? For eksempel fosfor også, som inngår i Tesla-motorene, som er helt avgjørende for landbruket, men som er en ekstremt knapp ressurs. Selvfølgelig, jeg tror mye av problemet er at vi ikke har erkjent naturens egenverdi. Den er selvfølgelig nedfelt i lover og konvensjoner, er jo dette med egenverdien. Det har vist seg at det er ikke nok, selv om ingen er mot natur, men den oppfattes fortsatt som en eksternalitet, også økonomisk, og vi neddiskonterer naturen, selv om den har svære folkehelsemessige verdier også. Det er ikke bare villmarka der ute, men 100 meter skogen.
Helt enig, EU virkelig på hugget her. Hadde hele verden vært som EU når det gjaldt både klima og også dette, og se hvordan, hvilke mekanismer kan vi bruke for å ta vare på natur, så hadde jeg vært mye mer optimistisk. Men mye skjer her, og også Finans Norge for eksempel, forsikringsbransjen langt fremme her. Men det enkelt å prise klima, enklere i hvert fall å prise klima, mye vanskeligere med natur. Og det jo igjen dette at vi salderer den kortsiktige vinsten av natur, og det også en av de uheldige problemene eller uheldige effektene av desentralisert forvaltning, at vi får konsekvenser som dette, mens den langsiktige verdien forsvinner. Ja, jeg kunne sagt veldig mye om dette. Et lokalt eksempel, E6 gjennom et naturreservat, hvor det eneste argumentet 8 minutters innspart kjøretid, uten at noen egentlig har bedt om det også. Så denne ideen om at effektivisering alltid trumfer alle andre hensyn, til og med et naturreservat, det åpenbart noe vi må komme bort fra. Så jeg avslutter da, for nå har vel de 10 minuttene gått, vel, så det, med IPCCs AR6 arbeidsgruppe 2, som jeg tror sier veldig mye av det som skal sies i klartekst. Ja, så de overordnede rådene mine at vi må tenke annerledes skulle stått om vekst, mål og mening, og dette føler jeg jo allerede at utvalget har tatt. Og så det selvfølgelig veldig mange konkrete råd inne her, ikke minst dette med at vi må slutte å neddiskontere naturen, og vi må ta det langsiktige perspektivet. Men de konkrete rådene kan man finne i Hessen og Vanvik sin artikkel. Takk. Tusen takk skal du ha. Ja. Tusen takk skal du ha. Det var en ting jeg tenkte på da du sa dette med å bruke opp ting som man faktisk aldri får igjen. Så hvis man bor i Norge i 2050 eller kanskje i 20, om 100 år, vil man se på det som litt barbarisk, at man rett og slett bare tenkte at nå må man finne alt man har av ressurser fort og få solgt det. Vil man tenke at det var smart? Jo, helt klart. Og jeg mener det mye godt å si om mennesker. Vi mer empatiske og mer solidariske. Det så vi under covid-pandemien også, som et godt eksempel på hvordan, hvis dette noe som gjelder alle, og det sterke nok oppfordringer, så det nesten utrolig hva vi villige til å gjøre, til og med avstå fra hytta i påsken. Så jeg tror vi kommer til å se tilbake på dette som med litt undring, helt klart, som vi har gjort med mye av det vi gjorde for 100 år siden også. Hvordan kunne vi gjør dette. Det noen som har et spørsmål fra salen? Kjapt. Hvis ikke, så kan du få lov til å gå ned til min kollega under det oransje bildet og svare hvis det kommer spørsmål i chatten. Og så blir du jo her også etterpå og snakker litt med folk da. Tusen takk skal du ha. Da skal vi gå rett videre på en annen ting som Martin var inne på, nemlig dette med hvordan bruker man den økonomiske politikken når man skal få til endring. Så du kan komme opp, Katinka Holsmark. Skatter, avgifter, subsidier, byrdefordeling, hvilke økonomiske virkemidler kan hjelpe oss til å nå dette klimamålet i 2050, og da på en måte som ikke skaper utstrakt konflikt? Det skal du innlede om, og du Katinka Holsmark, og du postdoktor ved Økonomisk institutt på Universitetet i Oslo. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk for invitasjonen. Nå har vi jo vært veldig oppe i det store bildet. Jeg helt enig med Dag at jeg ble veldig godt i humør av å høre på Martins presentasjon, og jeg skal trekke det litt ned, men prøve fortsatt å holde meg litt til det som Martin var inne på, at vi kan ikke lage en vei frem mot 2050, hvor vi lager en oppskriftsbok og går ned i alle detaljene. Vi må prøve å tenke på hva er beslutningssystemene vi skal bruke, og det jeg skal snakke om da noen av virkemidlene som myndighetene skal bruke på veien. Ja. Ok, og for å ta konklusjonen først, jeg tror det er helt umulig å nå noen av de målene vi har satt oss, knyttet til både klima, kanskje også natur, uten at vi priser forurensning mer og bedre enn det vi gjør i dag. Den figuren her, jeg kunne valgt mange forskjellige bilder for å illustrere poenget, men altså, den fra en artikkel som noen svensker har laget i 2018. Det ikke detaljene som viktige. Det de har gjort her å se på hva blir konsekvensene velferdsmessig ut fra sånne store modeller som de bruker, hvis vi gjør to ulike typer feil vi kan gjøre. Den ene feilen, som er illustrert med den grå øverste linja, det hvis vi tror at klimaproblemet ikke så alvorlig, ikke setter de høye utslippsprisene globalt, og så viser det seg at det var mer alvorlig enn vi trodde. Som vi alle vet, så konsekvensen av det veldig stor. Den andre feilen vi kan gjøre, det å
se på problemet som veldig, veldig alvorlig, sette veldig høye utslippspriser globalt, og så viser det seg at vi kanskje ikke hadde trengt å kutte like mye like fort for å unngå de største konsekvensene. Altså viser seg at problemet var litt mindre alvorlig enn vi trodde. Det den røde kurven der nede som illustrerer velferdskonsekvensene av det. Poenget det ikke så farlig. Og det flere grunner til det. En viktig grunn selvfølgelig at grunnen til spriket at det har veldig store konsekvenser hvis vi slipper ut for mye. Men det også at utslippsprising, ved å kutte utslipp på den måten, så reduserer vi velferden vår mye, mye mindre enn vi gjør ved bruk av noen andre virkemidler i det store. Og så det selvfølgelig riktig at det ikke tilstrekkelig alene, men å ha utslippsprising som grunnplanke den eneste måten vi kan greie å kutte utslipp på, uten at det koster oss velferdsmessig veldig mye. Og det tror jeg også helt sentralt for å få folk med på omstillingen. Ok, det to ting vi skal gjøre, ikke sant? Vi skal redusere energiforbruket, først og fremst fossil energiforbruket, men det betyr også at vi må spare mer på den fornybare energien, og så skal vi utvikle nye løsninger. Hvordan vi gjør det, hvilke virkemidler politikerne bruker for å få oss til å gjøre de tingene, påvirker selvfølgelig om vi får det til eller ikke, men også kostnadene ved å gjøre det, totalt sett. Og det helt riktig som Martin sier, at det handler selvfølgelig ikke om å velge de billigste tiltakene. Altså, vi må gjøre alle tingene. Men det handler om hvordan vi får alle de små beslutningene som skal gjøres til å skje. Og ikke minst, det påvirker fordelingen av kostnadene mellom oss. Og det veldig, veldig mange ting, hvis vi tenker på transportsektoren som eksempel, som Martin var inne på. Det er ikke sånn at det en, eller to, eller tre, eller fire teknologier eller måter å redusere utslippene på i transportsektoren, for eksempel. For enhver husholdning, så finnes det bare, du kan bare begynne å ramse opp. For noen kan sykle til jobben, noen kan flytte nærmere jobben, noen kan kjøpe seg en mindre utslippsintensiv bil, bare det innebærer jo veldig mange potensielt forskjellige måter å gjøre det på. Vi kan begynne å sitte på med jobben, vi kan begynne å handle en gang i uka, og du kan bare fortsette, ikke sant? Og for ulike husholdninger det ulike ting som enkelt å gjøre. Det samme gjelder innenfor industrien. For noen i noen sektorer, eller for noen bedrifter det disse tiltakene, for noen det andre tiltak. Og det å bruke virkemidler som lar hver enkelt husholdning, hver enkelt bedrift, hver enkelt aktør i økonomien finne de måtene å redusere utslippene på, som har lavest kostnader for dem, det gjør at kostnadene for samfunnet blir lavest mulig. Det det som poenget med utslippsprising. Og så har jeg forsøkt å illustrere selve klimaproblemet, kjernen i klimaproblemet, på enklest mulig måte for meg. Jeg har en figur med utslipp på x-aksen. La oss tenke på transportsektoren igjen. Også kostnaden og verdien av de utslippene på y-aksen. En synkende kurve som illustrerer det at ulike ting vi gjør som bidrar til klimautslipp, de har ulik verdi for oss. Noen bilturer har høy verdi å kjøre med ambulanse. Det har lav verdi for meg å kjøre med bil til jobb når jeg bor nærmere jobben og det enkelt å komme meg dit på andre måter. Det selvfølgelig enkelt for myndighetene å vite at det verdifullt å kjøre med ambulanse, men veldig ofte veldig vanskelig for myndighetene å detaljkartlegge dette her. Hvilke utslipp i økonomien det som verdifulle, hvilke det som ikke det? Det veldig vanskelig å kartlegge og detaljregulere. La oss for enkelhets skyld tenke oss at kostnaden min ved å kjøre bil lik uansett hvilke bilturer jeg kjører. Den private kostnaden, altså at jeg må kjøpe bensin og få slitasje på bilen og noe sånt. Kjernen i klimaproblemet, ja, så jeg vil kjøre de turene som har høyere verdi enn kostnad, ikke sant? Det mitt utgangspunkt. Kjernen i klimaproblemet dette her. Jeg påfører andre kostnader, andre deler av jorda, fremtidige generasjoner, mennesker som bor helt andre steder enn meg, når jeg bidrar til utslipp. Hadde de kostnadene blitt reflektert, eller hadde vært jeg som tok kostnadene, så hadde problemet vært løst. Ikke sant? Da hadde vi løst problemet. Så dette klimaproblemet et nøttskall. Og det en utslippspris gjør, det jo å løfte den private økonomiske kostnaden. Så det dytter oss alle i retning av å drive med mindre utslippsgenererende aktivitet. Og noen ganger så diskuterer vi, ja, men har det noe å si for folks bilkjøring hva prisingen er? Altså, det en helt tullete diskusjon. Selvfølgelig har det, hvis vi øker prisen nok. Kan vi redusere strømforbruket i husholdningene? Ja, det kan vi, ikke sant? Og det må vi. Men nøkkelen jo at det finnes veldig mange forskjellige måter å redusere utslippene på, redusere bilkjøringen min på, og vi må la det være opp til hver enkelt aktør i økonomien, hver enkelt husholdning, og finne de måtene, de tilpassningene de kan gjøre for å redusere utslippene, for at ikke velferdskostnadene for samfunnet som helhet skal bli mye større enn nødvendig. Det samme gjelder hvis vi tenker på teknologiutvikling. Det finnes ikke det ikke elbilteknologi eller hydrogen som den ene løsningen vi trenger i transportsektoren.
Det er delebilteknologi, det er hjemmekontorteknologi og masse, masse andre ting som vil hjelpe oss til å redusere. Og selvfølgelig, poenget at det også masse ting vi ikke kan, ingen av oss i rommet kan nevne nå, som vil hjelpe oss til å redusere utslippene fra transportsektoren. Vi trenger virkemidler som insentiverer til, gjør det mer lønnsomt for kloke hoder å bruke tiden sin på å utvikle de teknologiene, ikke bare på ett område, som vi allerede har tenkt på, men på alle områder. Og det er det prising gjør. Fordi prising, det å gjøre utslippene dyrere, det vil gjøre at vi alle ser oss om etter de nye teknologiene og er villige til å betale mer for dem. Ikke bare den ene eller de få som myndighetene har valgt ut. Okay. Kan vi oppnå det samme med subsidier? Vi har jo i transportsektoren, Martin brukte også det som et eksempel, forsøkt å gjøre det. Selvfølgelig kan vi oppnå mye av det samme. Det kanskje viktigste forskjellen, eller en viktig forskjell, på det som skjer hvis vi gjør dette her, og det som skjer hvis vi i stedet velger ut en, eller kanskje mange alternativer, og sier at vi gir forbrukssubsidier på disse områdene, det er hvem som betaler kostnadene. For de som har høyt forbruk, det er mennesker med, eller husholdninger med høy inntekt, og det er de som får de store gevinstene av høye forbrukssubsidier. Så det er de som slipper ut mest, som må betale, eller de som slipper ut mye, forbruker mye, de må betale en høy pris når vi skal redusere de utslippene kraftig. Det vi gjør med forbrukssubsidier er at vi i stedet sier at vi ønsker at du skal gjøre denne store endringen her, kjøpe denne bilen her i stedet for denne bilen her, for eksempel, men vi vil at fellesskapet skal ta kostnaden. Så vi tar bort kostnaden fra de med høyt forbruk, og så er det selvfølgelig mulig å se hvem er det som da betaler den, men det er selvfølgelig noen. Det er noen som ikke får brillestøtte, eller kreftbehandling, eller noe annet, som betaler den prisen. Så det er en stor endring i hvem det er som betaler kostnadene ved de endringene vi gjør, når vi bruker forbrukssubsidier i stedet for prising. I tillegg så virker jo de to virkemidlene på forskjellig måte, så dette er den andre og siste amatørmessige figuren jeg skal ha. Men jeg tror den illustrerer poenget. Den er ment å dekke noe mer bredt enn utslipp i transportsektoren. Men vi kan prise utslippene, altså gjøre de fossile bilene dyrere, eller vi kan gi subsidier til ett eller flere alternativer. Hva er forskjellen? Jo, hva skjer når vi priser biler? Og igjen, her er nøkkelen, kjernen til at disse to virker forskjellige, er at vi har flere alternativer. Hadde det vært disse to alternativene vi hadde, så virker disse to virkemidlene veldig likt. Men vi har mange flere, ikke sant? Sykkel er her ment å illustrere en uendelighet av andre måter å redusere utslippene fra transportsektoren på. Det vi gjør når vi gjør fossile biler dyrere, det er å dytte alle bort fra bruk av de fossile bilene. Og så sier vi nettopp at hvordan du skal gjøre det, det er opp til deg som enkeltindivid, som husholdning. Fordi det er så forskjellig hva som er enkle måter å redusere utslippene på. Og det samme gjelder, ikke sant, på alle mulige områder. Hva er det som skjer når vi i stedet bruker et subsidie til et alternativ? Jo, vi trekker alle mot det alternativet. Og det er liten grunn til å tro at vi ikke også trekker mange bort fra hjemmekontorteknologi, delebil og mange andre løsninger og mot det alternativet vi subsidierer. Så vi kan selvfølgelig få akkurat like stor nedgang i bruken av fossil bil med de to virkemidlene. Det handler bare om hvor høyt vi setter avgiften versus hvor høyt vi setter subsidiet. Men vi får noe annet i tillegg når vi bruker et subsidie, og det er den store forflytningen mot det alternativet vi subsidierer. Martin var så vidt inne på det, men et stort problem med dette, på akkurat dette området, det er at elbiler har en del problemer med seg. Altså bruk av bil har en del store problemer med seg. Martin var inne på noen av de. Andre er jo, ikke sant, lokal forurensning, bilulykker. Det er mange ting, det er mange store problemer knyttet til at vi har valgt en strategi som har økt bruken av bil veldig, sammenlignet med hvor vi ville vært hvis vi hadde valgt et andre virkemidler. I tillegg så er det det fundamentale som jeg allerede har vært inne på, at det vi gjør her er å dytte alle eller mange inn i en måte å redusere utslippene på, som for dem egentlig har høyere velferdskostnader. Men vi lar fellesskapet ta en del av kostnaden for dem, og på den måten får dem til å velge en løsning som egentlig ikke er den minst kostbare for dem. Og vi kan risikere, altså vi får jo her en utvikling i teknologi, som har vært noe av argumentet for elbilsubsidiene, og kanskje det gode argumentet for elbilsubsidiene, at vi har bidratt til teknologiutviklingen, men den teknologiutviklingen kan vi risikere å miste når det gjelder for eksempel delebil. Det er ikke bare det at vi ikke har valgt å bruke noen milliarder, statlige milliarder på delebiler. Vi har gjort det mindre lønnsomt for de som har ønsket privat å investere i det og gjøre det. Og vi har sannsynligvis gjort at innføringen av eller bruken av elsykkel i Oslo har kommet mye senere enn det den ville gjort, og mye saktere enn det den ville gjort hvis vi hadde latt det være dyrere å kjøre bil.
Ok. Prising av utslipp ikke tilstrekkelig. Jeg har ikke så mange minutter igjen, så jeg skal ikke si så veldig mye om dette, men det helt åpenbart at vi også trenger først og fremst støtte til teknologiutvikling. Og så det mange vanskelige spørsmål knyttet til det, så jeg har store forhåpninger til at klimautvalget kommer med noe, eller det et område hvor vi trenger mer kunnskap, mer forståelse av hva hvordan skal vi bruke statlige virkemidler for å få den riktige teknologiutviklingen, hvilke valg det vi skal ta på dette området. Så jeg skal sette opp to ulike utfordringer, som jeg tror som mer sånn, det den enkle siden av dette her, men som jeg tror vi ikke kan overse. Det ene at vi kan også her velge feil. Ikke sant? Det kan få store konsekvenser. Det å investere masse i karbonfangst og lagring, hvis det viser seg at vi kommer dårligere ut enn vi trodde, det kan gjøre at vi fortsetter fossil energiproduksjon lenge, at de investeringene gjør at vi bruker mer ressurser på fossil energiproduksjon enn vi burde ha gjort. Og vi kan også her forhindre private investeringer i teknologi ved å gjøre det mindre lønnsomt gjennom statlige investeringer. Det betyr selvfølgelig ikke at vi ikke skal gjøre det, men det betyr at vi må ta innover oss at disse utfordringene finnes. I tillegg så tror jeg vi, eller jeg, så har vi sett de siste årene, særlig da, at det å kanalisere store penger fra staten ut til det private næringslivet, det får veldig store konsekvenser for hvor mye ressurser næringslivet bruker på det som jeg har kalt tilkarringsvirksomhet og lobbyvirksomhet er jo en del av det. Altså på å prøve å skaffe seg en del av den kaka. Så vi kan risikere at vi skaper en situasjon hvor, hvor vi bruker flere og flere av de ressursene, de kloke hodene som vi ønsker skulle bli brukt på utvikling av grønn teknologi, på tilkarring av statlig på sløsing. Ok. Så dette det siste jeg skal si. Altså, det ikke sant? La meg gå tilbake. Det helt åpenbart at den kanskje største utfordringen med prising av utslipp, som det samme vi ser i strømmarkedet nå, det at de som har lite fra før rammes veldig hardt av det. For å møte den utfordringen, så tror jeg at det liksom nødvendig å ta et skritt tilbake og ta innover seg at omfordeling, fattigdomsbekjempelse, reduksjon i ulikhet, det en helt sentral oppgave for staten, som vi egentlig i verdenstoppen på. Det ingen, og vi trenger, det ikke sikkert at vi her skal se oss om etter helt nye måter å gjøre dette på, som vi har holdt på med på en ganske vellykket måte i mange år. Vi skal bruke de virkemidlene vi har. Vi skal bli flinkere til å utnytte skattesystemet. Vi skal ta innover oss at vi må selvfølgelig skattlegge grunnrente på den måten vi har gjort i oljesektoren, også i andre grunnrentesektorer i Norge. Vi må bruke skattesystemet smartere, slik at vi kan gjøre det enklere for de som lengst ned i inntektsfordelingen. Vi må bruke helse- og utdanningssystemet, og vi må forsikre husholdninger på en god måte, slik at husholdninger tåler den omstillingen det vil være, for når noen skal ut fra en næring og inn i en annen, for eksempel. Og selvfølgelig kan inntekter fra avgifter bidra til dette. Og det jeg har stor tro på, og det å, nettopp for å møte det problemet at vi må ha med oss velger også på dette, og linke avgiftsinntekter direkte til flate utbetalinger, reduksjon i inntektsskatt. Altså det fantasien som setter grenser, men det mange måter å tydeliggjøre at avgiftsinntektene, de blir ikke borte, de går til staten, som oss, som fellesskapet. Okay. Og jeg tror det å gjøre forurensning, det gjelder både natur, miljø, lokal miljø, ikke sant, i byene våre, og klimautslipp gratis eller billig, det en utrolig ineffektiv måte å omfordele på. Det veldig rart at vi tenker oss at det skal være gratis å kjøre bil, eller billig å kjøre bil, fordi i solidaritet med noen fattige husholdninger. Det en veldig spesiell måte å tenke rundt omfordeling på, som på ingen måte i tråd med noe av resten av omfordelingspolitikken vår. Yes. Så jeg tror, for å oppsummere, vi kommer ikke unna prising. Vi må også gjøre flere ting, og jeg tror noe av nøkkelen til å få flere med på å forstå at vi må bruke prising i klimapolitikken for å nå målene våre, å snakke om det igjen og igjen. Tusen takk. Tusen takk skal du ha. Dette var jo et tydelig råd. Det kan man vel si, Martin, eller hva synes du? Regne over for penger. Det kommer til å diskuteres. Det har ikke kommet inn noen spørsmål i chatten nå. Det noen som har noen spørsmål her? Hvis ikke, så blir jo du her. Og folk kan gripe tak i det etterpå. Skal vi bare si det sånn? Hjertelig takk for at du var så tydelig og svarte på bestillingen. Så takk skal du ha så langt. Så det jo sånt. Vi har vært inne på dette før. Material- og ressursbruken i Norge er mindre sirkulær enn i andre land.
Og det vil være gevinster å hente ved å bruke ressursene mer effektivt. Det har jo da Klimautvalget 2050 skrevet på sin nettside. Og det skal vi inn i nå. Anneli Paulsen, du kan komme opp, for du er forskningsleder da ved SINTEF, og skal komme med følgende innspill til Klimautvalget 2050. Hvilke politiske grep trengs for å stimulere til et mer sirkulært samfunn eller sirkulært forbruk, sånn at det materielle forbruket som Martin Skanke så levende beskrev, kan dempes? Vær så god. Takk skal du ha, og tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Jeg som de andre ble også litt sånn optimistisk av å høre Martin snakke om det her, så det virker som han har tatt inn over seg veldig mye av det her allerede. Jeg har ikke noen presentasjon, så dere får nå bare se på meg. Ja, sirkulær økonomi. Det handler jo litt sånn kort og godt om å beholde ressursene våre og materialene våre i litt sånn samfunnsnyttig bruk så lenge som mulig, og til en så god kvalitet som mulig. Og for å få til det her på en god måte, så trengs det en del politiske virkemidler og politiske tiltak. Og for å eksemplifisere det, så bruker jeg å tenke med de her sirkulærøkonomiske sirklene og ringene som vi har. Så starter med sånne små ringer på midten, og så blir det større og større ringer etter hvert utover her. Og inne her i de små ringene har vi jo ting som å redusere forbruket vårt, og så har vi deling, og så har vi gjenbruk og reparering, og så har vi materialgjenvinning lenger ut, og til slutt så er det jo også ting som energigjenvinning enda lenger ut her. Og for å få til denne sirkulære bevegelsen, så krever det jo energi. Hvis vi ikke har noe energi som får til det her, så blir det liggende slatt i ro. Og denne energien, den er blant annet politiske tiltak og virkemiddel. Så derfor er det så viktig inn i det her. Og så er det jo sånn at sirkulærøkonomi, den er jo ikke et mål i seg selv. Det er jo ikke sånn at vi vil at de her tingene skal gå i ring bare fordi at det er så veldig artig. Men sirkulærøkonomi, det er et utrolig godt redskap for å nå en del andre mål som vi er veldig opptatt av, og som vi har snakket mye om i dag. For eksempel reduksjon i klimagassutslipp, bevarelse av natur og areal, og redusert uttak av ressurser fra jorda vår. Jeg har tenkt å legge frem 6 ting som vi i SINTEF mener er viktig for at vi skal komme til et mer sirkulært samfunn. Og når jeg begynte å forberede meg på det her, så i litt sånn klassisk forskerånd, så hadde jeg jo ikke lyst til å stå her og bare synes og mene uten at jeg var liksom veldig tydelig forankret et eller annet sted. Så jeg sendte ut en forespørsel til mange av de veldig flinke fagfolkene som vi har i SINTEF, som forsker på sirkulær økonomi innenfor ulike sektorer og ulike produkter og materialer. Og så spurte jeg rett og slett, hva er de viktigste politiske grepene som må til for å bli mer sirkulær innenfor det du jobber med? Og så fikk jeg utrolig masse gode innspill på det. Og de tingene som jeg skal nevne her, det er ting som på en måte gikk litt på tvers av de ulike sektorene og de ulike produktene, og som vi mener virkelig vil kunne monne da, og ha en positiv effekt. Yes. Punkt nummer 1. Det er at vi må ha mye strengere krav til produsenter og til produkter som settes på markedet. I dag så er det slik at produsenter har lov til å sette produkter på markedet som er laget av en veldig lav kvalitet, som ikke går an å gjenvinne. De har lov til å sette produkter på markedet som er en blanding av ulike materialer, som ikke kan tas fra hverandre veldig lett, som vi ikke kan gjenvinne. Og de har lov til å sette produkter på markedet som har masse tilsetningsstoffer, som gjør det veldig vanskelig å gjenvinne det. Og det er vi nødt til å si at det har ikke dere lov til lenger. For det er veldig plagsomt at vi ikke kan bruke det her til noe fornuftig når levetiden er over. Og i tillegg så må vi stille krav om at man skal bruke resirkulerte varer inn i ny produksjon av produkter. Punkt nummer 2, det er at vi må sortere avfallet vårt bedre og i mye større grad, og vi må bruke de sorterte fraksjonene i mye større grad enn vi gjør i dag. Og det her det henger jo sammen med punkt 1. Hvis vi skal stille krav om at man må bruke resirkulerte materialer innen ny produksjon, så må vi også sørge for at det er stabile og rene avfallsstrømmer som kan brukes. Og her har vi jo kommet i gang på en del ting, og spesielt på sortering av privatavfall, så er vi jo liksom veldig godt i gang, og det stilles strenge krav. Men vi har fortsatt en veldig lang vei å gå. Og spesielt på næringsavfall, så ser vi jo at mestparten er blandet avfall. Mye går rett til energigjenvinning. Her er det mye rom for å bli bedre på kildesortering og skape rene og gode avfallstrømmer. Og også spesielt innenfor bygg og anlegg, så er det et veldig stort potensial i å stille strengere krav, både til sorteringsgrad, høy sorteringsgrad, og også til faktisk materialgjenvinning av de fraksjoner som kommer ut. Punkt nummer 3.
Vi trenger mer dynamiske og funksjonsbaserte reguleringer og standarder. Når det kommer til å bruke resirkulert materiale inn i produkter og inn i bygging og alt mulig, så opplever vi i SINTEF og industrien ofte at de her reguleringene, de er mer en barriere enn en pådriver for innovasjon. Så vi trenger at for eksempel direktoratene er mye mer på ballen og kan revidere de her reguleringene i litt sånn, i alle fall nesten samme farta som innovasjonen går, slik at man får teste ut nye ting, se hva som funker, og på den måten komme litt nærmere de målene. Punkt nummer 4, det er det som flere har vært innom her i dag. Vi er nødt til å begynne å ta innover oss de utslippene som skjer i produksjonslandet. I dag så er det jo slik at de utslippene, når vi ser på klimaregnskapet vårt, det er de direkte utslippene i Norge. Jeg tror at hvis en entreprenør for eksempel blir tvunget til å også ta innover seg de utslippene og den påvirkningen som kommer, for eksempel at stålet og sementen blir produsert i Kina, hvis han blir tvunget til å ta det innover seg i sitt regnskap, så vil det motivere til innovasjon, og det vil motivere til at man utvikler mer bærekraftige materialer her hjemme, og også til at de som importerer produkter stiller mye strengere krav til de produktene som vi tar inn hit. Punkt nummer 5, det har også mange vært innom i dag. Vi er nødt til å stimulere til mer utlåns- og delings- og leieordninger. Og det her henger sammen med at det største problemet er jo egentlig at vi alle sammen, jeg og du og alle, vi bruker alt for mye. Vi må bruke mindre ting, og mindre strøm, og mindre alt. Og her har vi jo kommet liksom litt i gang, sånn histen og pisten, blant annet på biler er det jo liksom litt, men det er alt for lite. Vi må bli mye, mye bedre på det her, og det må stimuleres til på en mye mer systematisk måte. For det er ingen grunn til at jeg skal eie en slagdrill, eller liksom 10 festkjoler. Jeg kan veldig fint leie det, det er ingen problem. Men da må det stimuleres til det i mye større grad. Og det er ikke sånn at det bruk- og kastsamfunnet som vi har i dag er skrevet i stein, og at det er sånn det skal være. Så her må vi bli mye bedre. Og det siste punktet som jeg har i dag, det er jo det at denne drømmen om et sirkulært samfunn, det hviler heldigvis ikke bare på politikerne sine skuldre. Som flere har nevnt, så trenger vi også mer teknologi på hvordan man skal gjenvinne godt, hvordan man kan lage bærekraftige produkter, hvordan kan man fange CO2, hva kan man bruke CO2-en til, alle disse tingene. Så helt objektivt så trengs det altså mer midler til industrinær forskning på disse tingene. Og med det så vil jeg egentlig bare ønske lykke til klimautvalget i å arbeide videre, og vi skal prøve å være flinke og sende inn noen innspill på det her også. Tusen takk skal du ha, konkret og godt. Er det noen som har spørsmål til Paulsen her nå? Da var det ett spørsmål. Da er det jo alltid fint at man er kort og tydelig. Hvor sirkulær tror du at økonomien kan bli? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg tror vi kan, jeg tør ikke å si nøyaktig hvor sirkulær jeg tror økonomien kan bli, men jeg tror at vi kan bli mye mer sirkulære enn vi er nå. Hvis vi tenker de her ringene, da, når vi til slutt kommer til de siste ringene, hvor det snakker om ting som er, hva det heter, energigjenvinning og de tingene, da vil vi jo, ideelt sett, så vil vi jo da ha et tak oppå her, da, så den CO2-en og de utslippene som kommer fra den energigjenvinningen, den går inn i de her ringene igjen. Og sånn har vi det gående. Så jeg tror jo at vi, når vi tenker litt langt frem i tid, så har vi potensial til å bli utrolig sirkulær. Men vi er veldig langt derfra ennå, dessverre. Og særlig i Norge. Men tusen takk skal du ha. Du kan gå bak til Vilde og så svare på spørsmål. Da er det neste innleder. Daværende klimaminister Sveinung Rotevatn satte ned dette klimautvalget i fjor, sa han: «Størstedelen av norske utslipp kommer fra olje- og gassutvinning og fra industri, etterfølgt av veitrafikk og annen transport. En av hovedutfordringene fremover vil være å omstille oss til en ny situasjon der vi likner mer på vestlige økonomier uten olje- og gassressurser. Så hva gjør vi da med oljenæringen, eller hva gjør den selv? Og hvordan kan oljenæringen da bidra til å nå klimamålene våre i 2050? Det skal du innlede om. Du heter Simen Moxnes, og du er seniorrådgiver for nye energisystemer i Equinor. Og still gjerne spørsmål til Simen i chatten. Han kommer og svarer etterpå. Og kom, tenk på spørsmål her i salen dere også. Vær så god. Takk for det.
Simen Moxnes, jeg jobber i et prosjekt som heter Norway Energy Hub, og det er kort fortalt et prosjekt som går ut på hvordan ser fremtiden ut for norsk sokkel, hvordan skal vi transformere norsk sokkel, hvordan kan vi bruke vår kompetanse, og det er et prosjekt som jobber på tvers av alle forretningsenhetene våre. For skal vi lykkes med å omstille selskapet, så må vi jobbe koordinert. Så hvordan kan vi bruke vår kompetanse, og ikke minst vår evne til å håndtere teknisk og økonomisk risiko, og til å ta teknisk og økonomisk risiko, og bidra til at Norge da er relevant i en energifremtid, hvor netto utslipp skal til null, men hvor vi samtidig sørger for at behovet for pålitelig og sikker energi kan leveres til markedet til en pris som forbrukeren kan og vil betale. Det går på politikk, ikke sant? Politikerne må få lov til å... Eller, hvis ikke velgerne vil, så er det vanskelig å få ting til. Planen vår består av fire hovedfokusområder, og de henger sammen. Det er riktig sagt. Av enkelt utslippskilder, altså bransjer, så er olje- og gassindustrien, og da snakker jeg om egen utslipp i produksjonen. Vi er den største bidragsyteren, ansvarlig for ca. 27% av nasjonale utslipp. Vi har en plan for hvordan vi skal ta ned utslippene med 50%, som er forventningen politikerne har satt for oss. Først Stortinget som en del av skattepakken, og nå ligger det i Hurdalsplattformen at vår industri skal ta ned utslippene med 50% innen 2030. Det vet vi hvordan vi skal få til. Med tanke på relevans for 2050, hvis vi når 2030-målet, så når vi 2050-målet. For de anleggene vi prioriterer for avkarbonisering, det er de som har lang levetid. Så det vil si at de som står først i køen når vi former vår portefølje av avkarboniseringsprosjekter, det er de anleggene som har lang levetid. Utfordringen er å nå 2030-målet, da vil vi nå 2040-målet, basert på den levetiden og de gjenværende ressurser vi har på norsk sokkel. Men det er flere drivere for avkarbonisering, blant annet for å ha et marked for prosjekter i en verden som går mot netto null. Og det er sånn som ting henger sammen her, ikke sant? Har du ikke avkarbonisert hele verdikjeden for gass, så kan ikke du levere blått hydrogen, som vi tror kan bli et viktig produkt i fremtidens verdikjeder. Nei, fremtidens energimiks. For å kunne produsere blått hydrogen, og blått hydrogen det er det altså hydrogen du lager fra naturgass, med hvor du fanger karbonen og pumper den ned i bakken. Har du ikke CO2-lagringskapasitet, så har du heller ikke et produkt som er lavkarbon. I tillegg så krever omstillingen økt tilgang på kraft. Elektrifiseringen, som er det mest effektive virkemidlet for å avkarbonisere våre plattformer, krever tilgang på kraft. Så det må også løses. Ambisjonsnivåene som vi har satt her, altså energi til arbeid, energimeldingen som kom for et drøyt år siden, pekte på alle disse områdene her. Det vi prøver å gjøre med Norway Energy Hub er å sette konkrete mål hvor vi mener nasjonen Norge skal være innen 2035. 10 gigawatt havvind, det er ca. en tredjedel av samlet norsk vannkraft per dag. De 3,9 millioner tonn oljeekvivalenter som vi produserer eller leverer til markedet i dag, det tilsvarer 2200 terawatt-time. Uh, 40 millioner tonn CO2-lagringskapasitet, det er da 80% av de samlede nasjonale utslippene per dag. Dette er ikke kapasitet som vi skal utvikle for Norge primært, dette er kapasitet vi skal utvikle for Europa. Jeg kommer tilbake til det etterpå. Starte litt med hydrogen. I dag så brukes det ca. 100 millioner tonn hydrogen i industrien. Det er hydrogen laget fra naturgass eller kull, hvor CO2-en slipper ut. Viktigste området hydrogen brukes, det er som innsatsfaktor når man lager kunstgjødsel.
IEAs framskrivninger mot henholdsvis et 2-graderscenario og et 1,5-graderscenario, det forutsetter en betydelig oppskalering av hydrogen, hvor man også skal bruke hydrogen som energibærer, ikke bare som innsatsfaktor i industrien. Det er der vi mener at blått hydrogen har en plass. Det er der vi kan skalere opp raskest og levere betydelige volymer, gitt at det europeiske markedet, som er vårt hovedmarked, ønsker det. Hvis vi tar 10% av dagens gassproduksjon på norsk sokkel, konverterer til hydrogen, sammenligner det hva som må til for å lage en tilsvarende mengde grønt hydrogen, så vil vi trenge den samlede kapasiteten av norsk vannkraft brukt på elektrolyse for å lage den mengden hydrogen. Hva vil jeg med det? Jo, det er for å vise på meg igjen potensialet for raskt å kunne skalere opp utslippsfri hydrogenkapasitet, hvis Europa vil. Og det er viktig. Dette å bygge den type kapasitet, det er kapitalintensivt, krever store investeringer. Da må vi vite at det er et marked i andre enden. Og det er derfor det er viktig at vi som selskap, vi som industri, sammen med myndighetene, jobber koordinert mot det som vil være det viktige markedet for et slikt produkt, Europa. Litt om karbonfangst og lagring, egentlig mye om karbonfangst og lagring. Det tror jeg er det området hvor Norge kan bidra mest i størst skala med tanke på å bringe verden til netto null i 2050. Der har norske myndigheter, må jeg si, vært forutseende og tidlig ute. Northern Lights, et prosjekt som vi sammen med våre partnere Total og Shell nå utvikler, hadde ikke vært noe prosjekt, hadde det ikke vært for det at norske politikere satt fart på dette for over 5 år siden. Det er viktig å være klar over. Nå bygger vi et førstetrinn på 1,5 millioner tonn per år, skal oppskaleres til 5 millioner tonn per år. Og det at vi nå faktisk kan tilby i markedet om 2 år kommersielle transport- og lagringstjenester av CO2, det gjør oss ekstremt relevant å snakke med for et Europa igjen som vil trenge denne tjenesten. Første fase av Northern Lights, etter at Yara nå meldte seg på i forbindelse med en kunstgjødselfabrikk i Belgia, var det vel det, så er første fase utsolgt. Det er myndighetene som har vært viktige å finansiere Northern Lights, men å drive det og utvikle kundebasen, det faller på oss som selskaper og operatører. Men det stopper ikke der. Disse tallene her, disse svarte tallene, det er det OED estimerer at det finnes av tilgjengelig lager for CO2 rundt Nordsjøen. Og dette er i gigaton, altså dette er i milliarder tonn CO2. Tar vi de 85 milliarder tonnene vi har tilgjengelig kapasitet på norsk sokkel, så tilsvarer det verdens samlede behov, igjen i et IEA 1,5-graderscenario, verdens samlede behov i 10 år. Nå vil ikke verden være marked for den kapasiteten vi kan bygge opp i Norge, men Europa vil være en viktig kunde, og da snakker vi om flere hundre års lagring. Og så er dette også en ikke-fornybar ressurs, ikke sant? Altså de industriene som karbonfangst og lagring er viktig for, det er primært de som ikke har noe alternativ. Søppelforbrenning, sement, og der har vi to anlegg i Norge. Et som vi vet skal levere Northern Lights, og et som vi satser på. Altså, vi vet at Nordsjøen med Bevik skal levere CO2 til Northern Lights. Vi Klemetsrud jobbes det med, og nå også da Yara. Stål- og metallforedling, de har prosesser som gjør at de slipper ut CO2. Skal stål bli grønt, så må du håndtere den CO2-en i prosessen og lagre den. Som sagt, markedet er enormt i Europa. Vi har gjennom vår, og da snakker jeg om vi som Norge, har gjennom det som vi gjør i Northern Lights blitt veldig relevante, og vi har et veldig god oversikt over hva som er markedet for dette i fremtiden. Hvor langt jeg har igjen, Anne? Europa er i ferd med å skjønne at dette er et produkt de trenger, en tjeneste de trenger. Og vi merker større og større interesse i Europa, og vi har nå en samarbeidsavtale
med det nye Smedeheia-reservoaret som vi har fått tildelt og som vi utvikler, det kan ha en kapasitet på 20 millioner tonn per år. Altså halvparten av det ambisjonsnivået vi mener vi bør være på innen 2035. Halvparten av det reservoaret har vi allerede på en måte fått tildelt og er i ferd med å utvikle. Så stort volym, det kan forsvare at vi bygger en rørledning fra Europa. CO2-transportert i rørledning for permanent lagring, da går transportkostnaden ned med en faktor på 2 sammenlignet med skip. Havvind til slutt. Trollvind er et prosjekt som har på en måte blitt født innenfor Energy Hub-paraplyen, hvor oljeselskapsdelen vår, altså norsk sokkel, samarbeider med fornybar delen av selskapet for å egentlig løse utfordringen med at ja, olje- og gassindustrien skal elektrifiseres, men det skal primært skje med havvind. Men med de nåværende utlysningsprosjektene så vil ikke den havvinden være klar før etter 2030. Vårt store økning i kraftforbruk kommer i 2027. Trollvind er et initiativ vi har tatt for å se hvordan vi kan speede opp denne prosessen. Vi har utnyttet et område hvor det ikke fiskes, som vi kjenner godt fordi at vi har drevet olje- og gassvirksomhet der i 20-30 år. Og hvor vi leverer strøm inn til et område hvor strømsituasjonen er prekær, Kolsnes. I Kolsnes er det en strømmangel som gjør at ikke vi... At vi blant annet har problemer med å kunne legge en hydrogenfabrikk der. Så dette er et problem som må løses. Til slutt, denne kan jeg sende dere alle etterpå. Når vi sammenligner vind med olje og gass, så blir det ofte sagt at ja, et vindprosjekt har så lite energimengde sammenlignet med et olje- og gassprosjekt. Vi holder nå på å bygge Dogger Bank i England, installert kapasitet på 3,6 gigawatt. Over 17 år, så vil det kunne, eller 30 års levetid, så vil det kunne levere 30 terawattime. Nei, 5510 terawattime. Måler du det i forhold til energiinnholdet i oljen på Johan Sverdrup, så er det en tidel. Så det virker egentlig som et brutalt regnestykke. Men her kommer den gode nyheten. Tap i verdikjeden fra vindturbinen til du får nyttig transport forover på denne bilen her, det er kun 25%. I oljeverdikjeden, oljen på Johan Sverdrup, gitt at den skal brukes til å drive en bil fremover, så forsvinner i hvert fall 75% av energien på veien. Det vil si at du egentlig trenger da, altså er det en faktor 3 i forskjell, og dette viser hoveddriveren for at elektrifisering av samfunnet er det viktigste vi kan gjøre for å ta bedre vare på energien vår. Så da er det plutselig et 1-3 forhold mellom Dogger Bank og Sverdrup. Ikke et 1-10-forhold. Og etter 30 år så stopper det ikke å blåse på Dogger Bank. Men reservoaret på Sverdrup er tomt. Takk skal du ha. Du går jo alltid over tida. Det er jo alltid det som skjer når du er her. Så tusen takk. Så der er 2 spørsmål, og du får de bare hvis du svarer kjapt, ja. Moxnes. Der var det til deg fra først til Stig, og så er det Gina etterpå. Mm. Det vil si at liksom til og med sluttproduktet olje du selger ut i markedet skal være inkludert i netto null, så du må selge dekarboniserte varer. Mm. Men så mitt spørsmål egentlig til Martin, det var liksom tysk. Så det som jeg lurer på er jo om dere har tenkt å ta inn det perspektivet i det 2050-målet, eller 2050-utvalget. Fordi at det å kutte Norges utslipp med 90-95% i 2050 er jo egentlig ganske trivielt. Fordi at hvis EU lykkes med sin politikk, så kommer det til å også Norges utslipp til å være kuttet med minst 95%. Altså hvis du ser på kvotesystemet, jeg skal få jeg snart ferdig, ja, du må. Kvotesystemet, som er Norges petroleumsutslipp fra produksjon og industri, da skal kvotetaket være null i 2042. Mm. I 2042, med det regelverket de er ferdig med å ta nå. Det betyr at det er 20 år å slippe ut CO2 i industri og produksjonssektoren når vi kommer til 2050. Så derfor så er jo på en måte med mer på samme spørsmålet, hvordan kan du dekarbonisere hele verdikjeden som Norge er en del av? Og det er ikke at det er trivielt å komme til å kutte med bare i Norge, men kommer dere til å ta inn det perspektivet som Equinor tar helt og fullt inn
klimamål. Så det er interessant å høre hvordan dere diskuterer rundt det utvalget, om dere også kommer til å se på det. Bare si ja, du, og så kan jeg svare på... Er det et sånn ett minuts svar, eller er det fem minutter? Da kan du vente til slutt. Og gassen er enkel. Vi vet hvordan vi skal avkarbonisere gassen, som jeg snakket om med blått hydrogen. Du mister 20% energien på veien, det må du være klar ved. Så det kommer med en kostnad det også, som alt annet. Oljen er mer kompleks. Det er ikke noe åpenbar enkel måte å avkarbonisere olje på. Utover det som er non-energy use... Les Klassekampen i dag, som snakker litt om hvor svovelet som brukes i verden, hvor det kommer fra, og hva det vil koste å erstatte det. Fornybar energi er ikke fornybar før vi får til den sirkulære økonomien, ikke sant? Da blir det også en utarming av ressursene. Det som i hvert fall er sikkert at man kommer ikke til å bli arbeidsledig, da var det Gina Gylver, du er leder i Natur og Ungdommen. Du kan stille et spørsmål til Simen. Ja. Til IEA, når det var snakk om hydrogen, og så hører jeg ikke så ofte at Equinor henviser til IEA når de konkluderer med at ingen nye olje- og gassfelt har noen plass i et 1,5-graders-scenario i verden. Og mitt spørsmål går egentlig på et spesifikt prosjekt, nemlig Wisting. For der skal jo dere bygge ut et felt som skal være i produksjon til 2058. Det er rent oljefelt. Det må elektrifiseres med kraft fra land. Man må bygge helt ny infrastruktur i Barentshavet. Det er sannsynlig at det ikke bidrar til noen nye arbeidsplasser. Og dette vil dere bygge ut, altså nå i 2022. Så mitt spørsmål er, hvordan henger egentlig det på greip? Det er ikke riktig at det ikke vil bidra til nye arbeidsplasser, da. Men da må jeg peke på, vi har en rolle også å ta vare på nasjonale ressurser. Og igjen, i et 2058-perspektiv for Wisting, så er igjen den alternative bruken av olje, altså non-energy use, er det som kan gi Wisting plass også i et 2050-scenario. Dette, den gode nyheten her er jo at dette er tema for neste klimafrokost. Wisting-feltet skal opp på agendaen her i dette lokalet 27. oktober. Og da er du hjertelig velkommen tilbake. Du kan også bli med spørsmålet om du må sitte i salen da. Det får vi se på. Kanskje vi skal bytte rollene. Men jeg tror det er fint om du går ned og ser om det har kommet spørsmål til deg. Men du kan jo bli igjen litt, Moxnes, etterpå hvis flere vil stille spørsmål. Tusen takk skal du ha. Så på forrige klimafrokost så hadde vi jo da besøk av ordføreren i Lebesby i Finnmark, Sigurd Rafaelsen. Han er en enslig svale i Norge, for det er bare to kommuner som har bedt om, så vidt jeg skjønner, om å få lov til, kom til oss og bygge vindkraft. Det er ikke mange, men det er blant annet Lebesby i Finnmark. Og det er lite fornybar kraft som er planlagt i Norge, og vi risikerer kraftunderskudd. Dette er jo et kjempeproblem for klimamålene våre. Derfor har vi bedt om innspill i dag på følgende. Hvordan skal vi klare å skaffe denne kraften som trengs for å nå klimamålene i 2050, og på en måte som tar hensyn til natur og naturmangfold? Det skal du belyse. Du kan komme opp, Åslaug Haga. Du er nå administrerende i Nordea, og tidligere var du blant annet olje- og energiminister i Stoltenbergs andre regjering, eller det som da ble kalt den rødgrønne regjeringen. Så rett og slett, da er spørsmålet til deg. Du kan egentlig bare begynne. Og fortelle oss hvordan skal vi klare å få tak i den kraften som trengs for å nå målene. Vær så god. Takk skal du ha. Og her blir det da heller ingen plansjer. Så da må du ta enten notater eller ta dem inn her. Og jeg har altså 6 minutter, og dere skal få 4 punkter på 6 minutter. Og når jeg da skal snakke om den fornybare kraften som trengs, så betyr det at jeg ikke... skal snakke om noe jeg elsker å snakke om, nemlig energieffektivisering. For det er jo desidert det smarteste vi kan gjøre. Og jeg begriper jo ikke at vi nå skal bruke 40 milliarder på strømstøtte til husholdningene i Norge i år, minst. Men at vi ikke da har råd til et par titalls milliarder til energieffektivisering er ubegripelig. For det ville hjelpe oss med å komme opp til det kraftbehovet som vi har i 2050. Men nå er jo da perspektivet vårt 2050. Og da vil jeg si at vårt best bet, Martin, fram til 2050 for å få opp den enorme mengden kraft som vi faktisk trenger for å håndtere det grønne skiftet. Vi greier dessverre ikke å energieffektivisere oss ut fra behovet for ekstra kraft. Og da er vårt best bet havvind. Ganske enkelt. Altså havvind er per i dag det som virkelig kan gi oss de store mengdene med grønn energi.
Vi kan selvsagt drømme om teknologiske gjennombrudd innen fusjon eller hva som helst, men per nå er det det som virkelig kan gi de store mengdene kraft. Og Norge har jo da helt fantastiske muligheter for å utvikle havvind med de beste vindressursene i Europa, med en kompetanse fra olje og gass som kan benyttes, med en leverandørindustri som står klar i hvert fall etter 27, når denne berømte oljeskattepakka har begynt å miste effekten sin. Så vi har de beste forutsetninger for å få dette til. Det vil kunne gi Norge gode eksportinntekter. Det vil gi leverandørindustrien en ny framtid. Det vil kunne bidra med store mengder grønn kraft til Europa, som Europa trenger når de oppnår sitt mål, som også er å kvitte seg med norsk gass. Vi må ikke glemme det. Så det er utvilsomt det området som Norge, Europa, verden må satse på fremover. Men vi er jo ikke der nå, og Norge må virkelig henge med hvis vi skal bli en stor aktør i dette. Vi har noen litt luftige mål om 30 gigawatt i 2040, men ingen plan for hvordan vi skal komme dit. Mens andre land som Storbritannia har 50 gigawatt i 2030, Nederland 22 i 2030, Belgia 8,5 i 2030, 65 kilometer kystlinje. Så vi er bare på hæren, men godt folk, punkt 1. Vi trenger en politikk for en helhjertet satsing på havvind. Så trenger vi en politikk, punkt 2, som legger til rette for utvikling av alle fornybare energikilder. Enten vi snakker om sol, vind, vann, bio, kanskje knekker vi kodene også på bølge og tidevann. Og med tilrettelegging fra politikernes side, så mener jeg bidrag til teknologiutvikling og kunnskapsoppbygging. Og politikken trenger også å ta høyde for kraftmiksen. Altså disse ulike teknologiene, de bidrar med ulike ting. Altså sol er jo fenomenalt på hus, i borettslag, på lagerbygg. Skal du ha grønn stål, så er det nok ikke så dumt å basere seg på landvind, som kan leveres både i en kvantitet og i en pris som er håndterbar. Vannkraften er regulerbar, den er jo helt fantastisk, og bør jo da spares til dager som det blåser lite og sola er svak. Og så må vi selvsagt være mye mer opptatt av enn vi har vært av en desentralisert energiproduksjon. Vi bør satse på nærvind, som vi ikke har tid til å satse om. Men alt som gjør oss mindre avhengig av nett er bra, ikke minst miljømessig. Så det er punkt 2. Punkt 3. All kraftproduksjon trenger areal. Og areal er ikke ubegrenset. Og det er kontroversielt. Og jeg mener vi trenger den store diskusjonen om hvordan vi skal bruke arealet vårt i Norge. Altså, hytter tar mer areal i Norge i dag enn vindparker. Motorveier tar tre gangeren det arealet vi bruker på vindparker. Og jeg sier ikke at jeg er mot hverken hytter eller motorveier nødvendigvis, men jeg tenker at vi trenger, og det er mitt punkt 3 altså, at vi trenger en politikk som prioriterer å bruke areal til de formålene som reduserer klimautslipp. Og det er en vanskelig diskusjon for politikerne, men den trenger vi. Og vi trenger da en politikk som kompenserer kommuner og lokalsamfunn for det faktum at de avsetter areal til kraftproduksjon. Og det gjør vi i alt for dårlig grad i dag. Vi er helt fullstendig avhengig av kommunene for å få opp den fornybare kraften som vi trenger i Norge før 2030. Fordi at havvind kan vi drømme om, men det kommer ikke inn i det norske kraftsystemet før i 2030 i realiteten. La oss se på trollvind. Det har noen sider ved seg som vi ikke har tid til å diskutere nå. Men det er dessverre et faktum. Det er ikke populært, men altså skal vi greie å nå klimamålet våre i 2030, så er vi avhengig av landvind. Og vi skal nå bygge, etter 3 års konsesjonspause, annen generasjons landvindparker.
Og de skal vi bygge med mye større lokal forankring gjennom blant annet anvendelse av plan- og bygningsloven. Vi skal legge bedre til rette for lokal kompensasjon. Det er fortsatt ikke godt nok, kjære ordfører. Det må gjøres bedre. Og vi, skal stille mye strengere miljøkrav, og det er vi i ferd med. Det blir en ny generasjon vindparker fremover, hvis noen kommuner ønsker å bygge det ut. Vi mener det er uklokt å si nei på autopilot til å bygge ut landvind, fordi det er viktig for å nå klimamålene våre, og det kan være ekstremt viktig for industriarbeidsplasser. Og la meg til det sirkulære poenget her. Nå er vi da i nærheten av å ha 100% resirkulerbare vindturbiner. Siste punkt. Vi trenger en politikk som ikke setter klima og natur opp mot hverandre. Vi har snakket om havvind. Altså, vi må øke kunnskapsgrunnlaget om naturkonsekvensene også av havvind. Vi må diskutere sameksistens med de som har mer greie på hvordan havet fungerer enn de nye utbyggerne på havvind. På landvind må vi ta naturhensyn på et mye større alvor enn det vi har gjort frem til nå. Og jeg tror både myndigheter og bedrifter har lært. Men dere, og Dag og jeg diskuterer dette da, stadig vekk. Men altså, det er ikke noe tvil om at det som virkelig truer natur, det er temperaturøkning. Og hvis vi ikke greier å håndtere klimaendringene, så er det drama for natur. Altså 2-3 graders temperaturøkning er drama i Norge, og det er enda mer drama rundt ekvator, og enda større drama rundt polene. Vi må greie å håndtere både klimakrisen og naturkrisen. Vi har ikke noe alternativ til det, Dag. Og derfor er det så superviktig at politikere, næringsliv, miljøorganisasjon og vanlige borgere har den gode samtalen om dette. For alle vi som er opptatt av å bygge ut fornybar energi, og som vet at det er nødvendig for at vi skal nå klimamålet, vi trenger license to operate. Og det license to operate, det er ikke bare konsesjoner gitt av myndigheter, det er også at vi har vanlige folk med oss. Takk for oppmerksomheten. Men du kan bare bli stående litt også, Dag. Du kan bare bli stående, fordi at vi var jo enige om det at siden vi har en tidligere olje- og energiminister her, så er det lurt å snakke litt om lederskap. Fordi at det er jo, man hører jo her i dag at det kreves stort politisk lederskap, og det kommer til å kreve det, å få gjort det man skal frem mot 2050. Nå ser jeg at Dag Hessen gjerne skulle ha svart deg, men vi kan heller organisere en samtale mellom dere to en annen gang. Men klimautvalget 2050, som jeg er her for i dag for å komme innspill til, de sier at det er et stort misforhold mellom de uttalte ambisjonene i norsk klimapolitikk og vedtatte tiltak og virkemidler. Og hvorfor er det sånn i 2022? Man har all kunnskapen. Hvorfor er det sånn at dagens ledere ikke vet av det de vet er nødvendig av klimapolitikk? Hva skjer i politikken når ikke man får gjort det man skal? Ja, det er jo et kjempespørsmål. Det er klart altså, noen av oss er superredde for populismen i politikken i dag, som faktisk driver dessverre mye av den norske debatten. Men når det er sagt, så tenker jeg at det er viktig at klimautvalget kommer opp med noen konkrete tanker og ideer. Og jeg tenker at Martin har vært inne på viktige ting her. I den grad jeg har studert noe her i verden, så er det litt statsvitenskap. Ikke så mye, men litt. Og på den tiden så trodde jeg jo at bare jeg fikk alt inn i en firefeltstabell. Så kunne jeg organisere meg ut av et hvert problem. Nå er jeg helt i andre enden av spektret. Og tenker at altså, det er ingen annen måte vi kan løse dette på enn gjennom et klart politisk lederskap. Altså, politikerne det mangler det i dag? Ja. Det mangler så totalt. Det mangler så totalt i dag. Altså, politikerne må fortelle oss hvor krevende dette er. Altså, hvor store klimautfordringene faktisk er. Hvor store naturutfordringene er. Altså, hva dette vil kreve av omstilling, dere, for at vi skal nå klimamålene våre. Først i 2030, og så i 2050. Altså, det er bare enormt krevende. Og jeg synes det er flott at vi har politikere som er opptatt av å lytte. Det er jobben til politikerne. Men det er veldig uklokt av politikere ikke også å lede, og bruke den kunnskapen de har til å lede.
Og jeg mener at det vi trenger i Norge i dag, det er et politisk lederskap som leder på disse områdene. For folk er smarte, og folk vil være med på denne dugnaden. Men de må jo forklare altså hvordan realiteten er. Og for øvrig, som jeg mente i 2005, når vi dannet den rød-grønne regjeringen, og ikke fikk gjennomslag for det, kjære Jens Stoltenberg, som jeg er veldig glad i. Landet trenger et natur-, klima- og energidepartement. Hvis ikke vi greier å forstå at det er sammenheng mellom det energikommisjonen gjør og det klimautvalget gjør, så er vi fortapt. Så vi må nå evne som nasjon, fordi vi er så også gigantisk svære på energi, så må vi greie å se natur, klima og energi i sammenheng. Kort til slutt, utvalget beskriver at dette beslutningssystemet i Norge, de legger ikke til rette for omstilling. Hva er din erfaring når du kommer til det? Ja, igjen, altså jeg mener faktisk at vi må få oss et nytt departement som tenker helhetlig. Det er mange gode krefter på ulike steder, men altså de må greie å tenke sammen. Og så må vi i mye større grad da dra kommunene og det lokale nivået inn i beslutningsprosessene. For vi har nå altså lagt et enormt ansvar over på kommunene. Vi har snakket mye samferdsel her, noen har gjort det. Altså hvor kommunene har et svært ansvar. Og også nå på utbyggingen av fornybar energi, så er det jo kommunene nå som skal drive de prosessene. Og det er riktig, de skal gå bottom up. Vi må ha folk med oss, vi må ha lokalsamfunnene med oss. Men det krever altså en ganske fenomenal dialog mellom sentrale og lokale myndigheter, og den må styrkes. Vi skal ha kommunene fra Troms og Finnmark med etterpå i dag, men tusen takk skal du ha. Da kan vi få opp Magnus Takvam, som skal fortsette. Magnus Takvam skal fortsette der Åslaug slapp. Vi begynner. Du er jo nå rett og slett sluttet i NRK. Så skal du bli da ukentlig kommentator, politisk kommentator på Alltinget, i Alltinget. Så gratulerer med ny jobb. Men i ditt avskjedsintervju så sa du noe som mange på NRK, så sa du noe mange lyttet til, og dette med at du etterlyste dristigere politikere og et dristigere politisk lederskap når det kommer til klimapolitikk og de store partiene. Men før vi går inn i det, først på kort sikt, hva er det du er mest spent på nå fra regjering og myndigheter fremover, når det blant annet gjelder budsjettet for 2023 og andre klimaballer som er i lufta? Og så seiler vi videre derfra inn på klimautvalget etterpå. Jeg var bare litt nysgjerrig på det. Ja, det var jo interessant å høre en tidligere Senterparti-sentralpolitiker snakke om politisk lederskap som sitter i regjeringen nå. Men på kort sikt så er det noe av det som jeg er mest spent på, det også Martin Skanke var inne på, altså budsjettet, der i hvert fall Espen Barth Eide har skapt forventninger om en slags realistisk plan for å nå dette Hurdalsmålet som de vedtok om 55% reduksjon innen 2030 i Norge. Så all kritikk mot et såpass radikalt mål har jo da blitt møtt med nettopp å vente på budsjettet. Så det er spennende å si om det blir levert eller ikke. Så i forlengelsen av det er det et annet moment som jeg synes er et tankekors, nemlig at hvis klimapolitikken og så svære grep i veldig stor grad blir kjørt inn i budsjettprosessen i forhandlingene i Stortinget, så er ikke det uten videre enkelt eller riktig. Så tanken om en mye bredere forankring mellom de større partiene om veien videre i klimapolitikken, mener jeg er på en måte en nødvendig forutsetning for å få en snuoperasjon som disse utfordringene krever. Altså bredere forankring i klimapolitikken mellom partiene. Men hvis du ser på det norske partilandskapet nå da, og så ser dette ut, er du positiv eller negativ? Er du optimistisk? Hva tror du? Ja, altså, det skjer jo mye som også både teknologisk og når det gjelder holdninger her. Men det er poenget mitt i det du viste til, som jeg sa, er at dimensjonen på utfordringen er av en karakter som vi nesten ikke har vært ute for før, hvis man tar vitenskapen på alvor. Så det er det ene, sånn at det politiske svaret på det står da ikke i stil med det de verbalt sier at de mener, de aksepterer vitenskapen, og vitenskapen er jo veldig radikal på dette, konsekvensene av ikke å følge
det som ligger i Parisavtalen og så videre, vil jo få enorme konsekvenser. Så mitt poeng er bare at politikerne leverer ikke tråd med det de selv mener er utfordringen. Og for, noe av forklaringen er selvfølgelig i, både i norsk og i internasjonal sammenheng, er at denne utfordringen aktiverer så å si alle politiske konfliktlinjer. Bare tenk på det norske samfunnet. By, land, nasjonal, global, arbeider, moderne, og så videre. Venstreside, høyreside, konflikter. Alle distrikt, alle disse konfliktlinjene blir aktivert. Og vi har partier som historisk sett er fundert på mange av disse konfliktlinjene. Og når partilandskapet er så fragmentert som det har blitt i vår tid, så er det klart at den kortsiktige partiegoismen trumfer dette overordnede hensynet jeg har vært inne på. For hvis man ser på konfliktlinjene i samfunnet og den nye utfordringen det vi snakker om nå betyr, så vil jo de fleste være enige at den nye trumfer også disse andre politiske konfliktlinjene som vi kjenner til, og at de da må kalibreres for å kunne bidra til å nå dette overordnede målet. Og der svikter etter min mening for så vidt alle partiene, for også de, skal vi si, grønne partiene, og må, føler jeg, gå inn i en dialog med de større partiene som har en veldig krevende utfordring politisk, og liksom bli enige om et slags første minste felles multiplum, og ikke la debatten om dette temaet bare bli repetisjoner av en kamp der vi får liksom kjente standpunkter, og det risikerer å delegitimere hele klimapolitikken. Og det er selvfølgelig lettere sagt enn gjort, men det bør jo sies. Men partiegoisme er jo et interessant ord egentlig, for i det så legger du vel kanskje det at man tenker at nå er det valgkamp, jeg skal ha flest mulig, da er det det som er hensynet til partiene, mer enn å løse problemet da? Ja, i for stor grad. Alle er jo, altså dette med det liberale demokratiets kortsiktighet er jo et klassisk, skal vi si, dilemma i ti år når det gjelder å løse den typen langsiktige utfordringer som vi snakker om. Men problemet nå er at utfordringen ikke er så langsiktig som vi tidligere har vært vant til å tenke, i hvert fall jeg og sikkert mange andre. Så det jeg tror gjør at utfordringen er så ekstrem, er at man, som vi hører her, skal nå et mål i 2050 der nesten alle utslipp skal fjernes, og man bare skal sitte igjen med en rest av det som av biologiske grunner er nesten umulig å fjerne, og man må også hente ned utslipp. Så den kortsiktige og radikale målet som dette innebærer, krever en helt ny måte å tenke på, og det krever også en helt ny måte å organisere samfunnet på, samspillet mellom de som skal dra i samme retning. Og det er ingen grunn til å moralisere, føler jeg heller, overfor politikerne, fordi de har en krevende jobb. I den lange vekstperioden etter krigen, så var det mye lettere for politikere å legge reform på reform og vise synlige resultater til velgerne. Nå er verden mer kompleks, de har en mye tøffere jobb, og det er også mye vanskeligere å forklare det i det offentlige rom enn vi har vært vant til. Så jeg moraliserer heller ikke over at politikerne ikke er gode nok, men det er uansett nødvendig at kanskje man prøver denne runden med å forankre noen viktige beslutninger bredere før man liksom går løs på hverandre i den partipolitiske krigen. Så da er det vel egentlig å håpe at utvalget til Martin Skanke kan gjøre det noe lettere for partiene å finne sammen og drive mindre populisme, som du sa, eller partipolitikk da, akkurat når det kommer til dette temaet? Ja, det tror jeg alle vil håpe på, og så gjenstår det å se. Jeg tror i hvert fall en ting politikerne bør ta en tankerunde på, er denne politikken med å kaste ut målsettinger
som er radikale for liksom å få litt fred fra opinionen om at de ikke er radikale nok. For det målet som var i Hurdal, som jeg var inne på, er diskutabelt om man plutselig får en veldig skjerping av målet for utslippskutt plutselig, uten at det følger med en portefølje av virkemidler. Og så har man da definert det som et omstillingsmål, og ikke som et absolutt forpliktende mål. Men jeg tror det er bare et eksempel på at politikerne kan bidra til å forvirre og lage liksom ufruktbare debatter ved den typen liksom kortsiktig håp om å framstå grønnest mulig. Du er hjertelig velkommen tilbake. Tusen takk skal du ha, og så applaus til Magnus Takvam. Da skal vi ha opp tre personer. Den ene er Sigrun Wiggen Prestbakmo, som da simpelthen er ordfører i Salangen kommune i Troms og Finnmark. Så skal vi ha opp Jan Olav Andersen. Du er forbundsleder i El- og IT-forbundet. Du kan stå der. Og så skal vi ha opp Gina Gylver, som er leder i Natur og Ungdom. Du kan stå her hos meg. Så da begynner jeg med Sigrun Wiggen. Du er jo i Oslo i dag og i går for å gjøre veldig mye på en gang, når du har reist såpass langt, så det er tipptopp. Hvilke avgjørelser kommunene tar de neste årene vil jo sterkt påvirke om Norge når klimamålene i 2050, og hvor dyr omstillingen blir. Gjør man feilinvesteringer i kommunen i dag, så kan det bli dyrt på sikt. Hvilken rolle tenker du at kommunene må ta som arealforvalter? Vi begynner der, for det er jo et sånn klassisk dilemma man har, og som Martin også har vært inne på. Ja, ofte så er det jo greit å innlede med når man er fra kommunesektoren. Vi er et mangfoldig land, landet er langt, og kommunene er ulike, sånn at det er sånn one size fits nobody, tror jeg er et greit utgangspunkt også i denne sammenhengen. Og for å sette ting litt i perspektiv da, så er Salangen kommune har et landareal på 458 kvadratkilometer og forvalter, altså 4 kvadratkilometer større enn Oslo kommune, og 3001 kvadratkilometer mindre enn Lebesby. Og 2000 innbyggere, cirka? Vi har 2100 innbyggere, Lebesby har 1300, og så er det jo noen 100.000 flere i Oslo. Og så tenker jeg at det å drive arealforvaltning på de 458 kvadratkilometerne, det gjør jo, og sammenstilt med den arealforvaltningen man må gjøre i Oslo kommune og i Lebesby kommune, det innebærer at man må gjøre litt ulike vurderinger. Og i Salangen så har vi sagt nei. Tre av fire partier i kommunestyret, og de to partiene som ikke kom inn i kommunestyret, har sagt nei til å avsette areal til vindkraft i arealplanen vår. Det er ikke for at vi er prinsipielle motstandere av vindkraftutbygging, men på våre 458 kvadratkilometer så er det alt for store naturinngrep. Det koster for mye i den store sammenhengen. Men så er det også sånn at vi sier ja til skuterløype. 30 kilometer skuterløype på snø, der det i utgangspunktet allerede er skogsbilveier. Så det vil noen si å misbruke eller forbruke naturen, men vi mener jo at de naturinngrepene for at man i Narvik skal realisere en diger batterifabrikk er for stor for Salangen, sier vi. På arealforvaltning ellers så, vi har jo masse kommunale bygg. Det er jo en viktig del av arealforvaltningen i våres kommune, og der er det jo sånn at på kommunale bygg så har vi så gjort investeringer og kommet å gjøre investeringer fra 2021 til 2023, som utgjør ca. 10% av investeringsbudsjettet, og, altså, som er da i praksis, og både teori og praksis, grønne investeringer. Så vi investerer på kort sikt nå 60 millioner i løsninger som vi tror skal være med å gi et lite bidrag. Men vi er bare en bitte liten brikke i et stort puslespill, og det tror jeg også er veldig viktig å huske på. Når vi er, sant, jeg er ikke akademisk innrettet i denne debatten. Jeg er familieterapeut av utdanning. Sånn at for meg handler det mye om å kommunisere med innbyggerne mine. Det å klare å være med sånn driv, arealforvaltning, være med å bidra til at man velger klimavennlige løsninger på lang sikt. Men har dere opplevd dere at dere har fått noen ordentlig marsjordre fra denne regjeringen på å være klimariktige i kommunene? Vi kan jo lese, og vi prøver å lytte for å forstå, ikke bare lytte for å respondere. Og det innebærer at man skal være relativt sånn her
avsondret fra verden hvis man ikke skjønner at her det viktige ting på gang. Men bare for å si det da, jeg tror nok det at det med kommunikasjon til innbyggerne, og det som Åsløg sa, vi må snakke med folk, vi må ha folk med, det tror jeg ganske viktig. Og da tror jeg kanskje at jeg litt nærmere veldig mange i kommunikasjon enn Dag Hessen for at jeg den som nødt til å oversette det språket til innbyggersk. Ikke sant? Og det ganske krevende. Så vi har en geografisk utfordring i det her landet, og vi har en språklig utfordring, og vi har også definitivt en økonomisk utfordring. For det som fungerer som gulrot i Oslo kommune, vil definitivt kunne fungere som pisk i Salland kommune. Dette er jo noe som Martin må få med seg. Så går vi rett over til deg, Jan Olav Andersen. Du må bare bli stående, Sigrun. Du er forbundsleder i EL og IT-forbundet, landsdekkende fagforbund, med ansatte fra telekom, energiforsyning, elektro IT, alt som egentlig skal hjelpe oss til å nå klimamålene. Det er meningen, og dere har 40 000 medlemmer. Hvilke råd vil du da gi til klimautvalget 2050 når de skal meisle ut sine anbefalinger? Det er selvfølgelig den delen av denne diskusjonen som vi har vært mest opptatt av, er jo da som på en måte klimautvalget er litt avventende til å vente på energikommisjonen, det er jo energipolitikken. Mm. For det er klart at hovedvirkemidlet for å få redusert utslippene i Norge er jo elektrifisering. Det er fortsatt 50%, cirka 50% av vårt energiforbruk som er fossilt. Og vi liker jo ofte å si det som Anders pleier å si, at alt som kan gå på strøm, må gå på strøm, og all strøm må være fornybar. Og da er det klart at vi har vært inne på mange av de dilemmaene da reiser allerede. Jeg synes jo Åsløg beskriver det ganske godt, men for oss er det utrolig viktig nå at vi får i gang den andelen av fornybar energi, den energimiksen i Norge, stiger veldig sakte. Liksom. Det er en liten bevegelse fra år til år, og vi trenger en mye, mye mer offensiv strategi for å elektrifisere. Og så må vi ta de vanskelige debattene som da medfører og ta med seg videre. Det er selvfølgelig ikke sånn at vi skal bygge ut kraft overalt, men vi trenger ekstremt mye mer strøm. Men så har vi jo hatt med oss oljenæringen også her i dag, og så er det jo sånn at Norge er et lite land. Det er ikke veldig mye altså, vi har jo ikke ubegrenset antall ressurser, ubegrenset antall folk, ubegrenset antall investeringsbiler. Hvordan kan man avrunde egentlig oljealderen med stil og komme seg mer inn i det fornybare, tenker du? Ja, det der er jo et helt essensielt spørsmål, for jeg tror heller ikke at jeg tror mangel på kompetanse er en reell trussel mot det grønne skiftet i årene fremover. Og det betyr jo at vi på kompetanseområdet når det gjelder menneskelige ressurser, på samme måte som andre ressurser, blir nødt til å prioritere på en annen måte hva vi skal drive med i fremtiden. Og jeg skulle jo ønske meg, når vi alle sammen vet at vi oljeindustrien har tjent oss vel. Jeg har jobbet selv i oljeindustrien i 15 år. Har tjent oss vel betyr enormt mye i dag for sysselsetting, men det å få penger, det gir oss en enorm utfordring, for alle vet jo at på et eller annet tidspunkt så tar det slutt. Det er ikke en fornybar ressurs. Kan man sikkert bruke masse energi på å diskutere når tid det tar slutt. Men da å ha en mye mer offensiv plan for å styre samfunnets ressurser, inkludert de menneskelige, over på det som skal være fremtiden, og vekk fra det som etter hvert vil være fortiden, tror jeg er helt essensielt. Og synes du den planen finnes i dag? Nei, på ingen måte. Man håper nå, først og fremst, og vi har hørt det her også, man håper nå på at liksom effekten av oljeskattepakka skal, når den opphører i 2020, så vil dette her skje på markedsmessige vilkår. Man vil få en utfasing av oljeindustrien. Jeg synes det er alt for defensivt. Jeg tviler på om det vil skje, og jeg tror man hadde trengt en mye mer offensiv plan. Så da kan vi egentlig, du må også bli stående, for vi skal snakke om en felles ting her etter hvert, men da er vi egentlig oppe på deg, Gina Gylver. Du er da leder i Natur og Ungdom, du har vært klimaaktivist siden du var 13 år, og du i 2050 så tror jeg du kommer til å være 49 år. Og det er omtrent da altså, når du er 49 år, så vil du være da 16 år yngre enn det han er i dag, og det er 2050, og Sigrun, du er jo nå 49 år. Og det er altså, det er perspektivet, og det må man ikke glemme. Det er jo ikke så veldig lenge til, 2050. Så, hvordan tenker du, er det viktigste rådet du som en ungdom da kan gi til, til klimautvalget 2050? Mm. Når du altså da er like gammel som Sigrun er nå, i 2050? Ja, takk. Jeg vil bare begynne med mye sånn, kommentarer på dette med alder, og nettopp derfor vil jeg gi en bare henvisning til den spørsmålsutvekslingen i stad. Fordi som unge klimaaktivister må vi være tydelige på hvor vi har tall og kunnskapen vår fra. Så når det ble så kontant avvist fra Equinor dette med arbeidsplasser, så er det ikke Natur og Ungdom som sier at dette som stiller spørsmålstegn ved Equinors tall, det er Vista analyse i en fersk ringvirkningsrapport. Så den kan man bare lese. Og jeg vil holde meg egentlig på oljeindustrien. Det
det tenker jeg det viktigste spørsmålet, og det viktigste klimautvalget også ser på. Og da kan vi ikke bare tenke nasjonalt. Høyesterett slår fast at Norge har ansvar for våre eksporterte utslipp. Når man snakker om dekarbonisering av sokkelen og elektrifisering og så videre, så kan vi jo ta Wisting som et eksempel. Utslippene fra den eksporterte oljen på 200 millioner tonn CO2. Det det samme som det årlige utslippet til 50 kullkraftverk. Ikke sant? Det utslipp man også må snakke om når man ser på hva Norge og hvem vi i 2050. Det vårt ansvar. Så det et vanskelig spørsmål, det et vanskelig tema. Det mange politikere som ikke vil snakke om det som skjer utenfor våre landegrenser. Men det har altså Norges høyeste domstol sagt at det vårt ansvar. Så mitt viktigste råd, se på de utslippene, snakk om hvordan kan Norge bli en god pådriver for å eksportere og produsere fornybar energi og ikke tviholde på denne oljealderen. Så da det jo rett og slett sånn at i diskusjonsrapport til klimautvalget 2050 så legger jo de til grunn at utslippene i Norge må ned, men norsk politikk må også redusere det norske globale klimafotavtrykket og bidra til at verden blir et lavutslippssamfunn. Hvordan tenker du at man skal da løse den utfordringen? Jeg tror det viktig også på å skape en aksept for at dette faktisk nødvendig, og at dette faktisk endring til noe som bedre, ikke til noe verre. Vi skal ikke tilbake til sånn som besteforeldrene våre levde livene sine for å komme i balanse. Vi skal framover til noe som bedre. Og den fortellingen, jeg tror det grunnleggende sett at det norske folket både relativt solidariske og ganske kloke og opplyste, men det handler om hvilken fortelling vi klarer av. Ta diskusjon om strømpriser akkurat nå for eksempel. Hvis du tror på fortellingen om at vi har høye strømpriser i Norge fordi vi har kablet til utlandet og EU har etablert noe som heter ACER, så jo selvfølgelig løsningene deretter, og det å kutte kablene og melde seg ut av ACER. Hvis du tror på fortellingen om at vi har høye strømpriser fordi Putin har angrepet Ukraina og fordi har stengt ned gassen, og dette en krise som hele Europa berørt av, og som vi har et ansvar for å være med og løse, så vil på en måte tilslutningen til det virkemidlene man vel også være annerledes. Slik at da å vinne kampen om den fortellingen som ligger til grunn når det gjelder klimaendringene, så det sånn, den norske debatten veldig mye preget av hvor alvorlig det hvor svart og uhyggelig fremtiden kan være hvis ikke vi gjør det og de tingene der, i stedet for i større grad å få fram fortellingen om hvor bra fremtiden kan være hvis vi gjør det og de tingene der. Så jeg tror det fullt mulig å få til, men fortellingen og kampen om på en måte tankene ekstremt viktig. Så synes jeg også at den innretningen og den presentasjonen fra klimautvalget var veldig oppløftende og lovende med tanke på hva dette kan generere av debatter i det norske samfunnet. Til deg også, Gina. Dette spørsmålet som han var inne på nå, hvordan presenterer man ting? Hva ber man folk ta stilling til? Et av spørsmålene til klimautvalget 2050 var jo, som de ville ha innspill på, hvordan styrker vi best aksept for klimapolitikk og omstillingsevne og vilje i samfunnet? Hva ditt svar på det? Først det jo hvem det vi må styrke aksepten hos. Vi ser jo, dette også generasjonsspørsmål. Min generasjon klare til å gjøre store endringer, også i eget liv, for å møte klimakrisen. Problemet, det jo veldig satt på spissen, men det jo ikke min generasjon, men din generasjon. Og så har vi også en fersk rapport fra i sommer som viser at 1 av 4 nordmenn tror ikke på menneskeskapte klimaendringer. Ikke sant? Med det utgangspunktet så kan det være ganske vanskelig å få aksept for inngripende klimatiltak. Og igjen, et generasjonsspørsmål. Det ikke 16, 17, 18, 20-åringer. Det mye menn, og det mye folk over 60. Men jeg tror at hvis vi skal løse, hvis vi skal få mer aksept, så må jo vi ha politikere og næringsliv som klarer å kommunisere krisen og alvoret. Og det har vi vært inne på før også. Hvis de ikke klarer å peke med hele armen, fortelle hvor vi skal, hva det kommer til å kreve, så det ikke noe rart at folk heller ikke innstiller seg på å gjøre de endringene i eget liv. Så jeg savner veldig et tydelig lederskap, som du har vært inne på før, med politikere som tør, og også et næringsliv som da kan gå foran, omstille seg raskt, men som sitter litt og venter på at politikerne skal gå foran. Og så har du vært inne på, Sigrun, at det jo noe annerledes å være her i Oslo kontra å være i en kommune langt nord i landet. Men hvordan tenker du, for dette jo, det kom jo tydelig frem, vi ser jo på de plansjene til Martin, man må jo igjennom dette. Så hvordan kan du da for eksempel som ordfører i en kommune i Nord-Norge bidra til, eller hva skal til for at du skaper aksept der også for klimapolitikk og omstilling? At kanskje ikke man kan bygge ut alt man vil av oljefelt for
og andre ting. Hvordan skaper man aksept for det? Et begrep som rettferdighet, eller opplevelsen av rettferdighet, var jo brukt her tidligere, og det tror jeg i utgangspunktet en god innfallsvinkel. Nettopp å anerkjenne at ulike deler av landet har litt sånn ulike behov for løsninger. Sånn, transportsektoren i min del av landet, det du løser ikke med å på en måte gi incitamenter for å bruke elsykkel. Altså. For at min ungdom, min 16-åring, skal være i aktivitet, på normal aktivitet for en ungdom i Salangen, så er det 72 kilometer kjøring for meg hver eneste dag, hele uka. Det blir noen kilometer. Sant? Og da kan jo selvfølgelig jeg velge elbil eller hybrid, som jeg velger nå. Eller så kan jeg vel også på en måte si at nei, vet du, vi må tone det inn i livsstil. Du kan dessverre ikke være aktiv som ungdom ellers i landet. Sånn at jeg tror at hvis man skal ha innbyggerne med seg, hvis man skal klare på en måte engasjere i langsiktige planer, for det er jo egentlig litt det du sier, som man må ha en plan med politisk styring, så er man jo faktisk nødt til å skape en opinion som forventer og som ønsker å forholde seg til den planen. Det er problematisk i dag i vår kommune. Vi har ikke noen egen klima-energiplan som er oppdatert, ikke sant? Den er ikke oppdatert i forhold til hverken bærekraftsmålene eller egentlig det store perspektivet som Skancke-utvalget peker på. Så det å på en måte vise fram de praktiske valgene i hverdagen, det er jo da den kommunale løsningen i Salangen. Og så er Lebesbys løsning er annerledes, fordi at det er en annerledes kommune med en annen type naturressurser, en annen forventning eller andre behov. Så jeg tror jo det at omlegging av bilparken hos oss, det er også med å påvirke innbyggerne sin tenkning knyttet til både hvor mye du kjører og hvor du kjører en. Vi er jo en liten kommune, ikke sant? Men likevel så har vi jo en idé om at vi skal i hvert fall legge til rette for fortetting. Ikke sant? Vi skal legge til rette for fortetting, men også så må vi ha med oss at det å bo på bygda, det kan være ganske klimavennlig i seg selv. Fordi at vi forvalter naturressursene, vi bor nært naturressursene, og jeg tror ingen som bor utenfor boligfeltet i Salangen ikke produserer grønnsaker til egen forbruk, ikke sant? Sånn at det er noe om å ta eierskap til problemstillingen. Der er generasjonen til deg og datteren min mye bedre, men så er det også en liten sånn utfordring der. For datteren min, hun er veldig opptatt av å spise opp maten hun har i kjøleskapet og skru av all strømmen, men så bruker hun 13 håndduker i løpet av 2 dager når hun er hjemme på ferie. Det tror jeg veldig mange kan kjenne seg igjen i. Du skulle ha ordet. Ja, bare kort på dette med også hvordan kommunene går foran og tar lederskap, for det ser vi jo. Når vi mangler nasjonalt lederskap, så presser det seg frem fra alle mulige ulike hold. Vi har mange eksempler fra næringslivet, hvor de er mye mer offensive enn det politikerne er, og også fra kommunene. Bare på naturforvaltning, så er det jo nå over 30 kommuner som har satt ulike mål om arealnøytralitet. Rått! Kjempekult. Og der har man jo en endring som skjer nedenfra, fordi nasjonalt så har vi ikke et lederskap på klima og natur. Så det er skikkelig kult. Og så er det jo på en måte kjempeviktig å fremheve at ulike løsninger funker for ulike kommuner. Men det er i hvert fall noe av det som er gøy med å være i en organisasjon hvor man har lokallag over hele landet. At da ser man og hører om mye av det kule som skjer rundt om i Norge, som er ganske mye bra. Dere kommer med innspill antagelig til klimautvalget 2050. Da var det deg. Ja, bare sånn helt, jeg går ut fra vi er i sluttfasen, og bare i forhold til den diskusjonen om hvordan skal vi øke, få aksept for å øke kraftmengden som vi trenger, så er det selvfølgelig sånn at energieffektivisering, som mange har vært inne på, er helt avgjørende viktig. Nå har regjeringen i hvert fall lovt at det vil komme en mer ambisiøs plan og med støtteordninger i forbindelse med statsbudsjettet. La oss håpe på det. Og la oss slutte å se på det og gi støtte til energieffektivisering bare som en subsidiering av folk. La oss heller si at vi premierer deres bidrag til å øke den tilgjengelige kraftmengden i samfunnet. Det er jo, blir jo de som nå får ned strømbruken, er jo på en måte kraftprodusenter. Slik at da å lage noen enkle støtteordninger, et kontantstøtte til å legge et soltak, til å installere varmepumper og gjøre sånne ting. Fordi selv om dette vil lønne seg på ganske få år med det strømprisene vi har nå, så er det en investeringskostnad som ikke alle har råd til å ta uansett. Så finn gode ordninger som gjør at man får opp det volumet. Når det gjelder å komme i gang igjen med vindukraftutbygging, som jeg deler jo veldig Åslaug sine synspunkt på, så lær av de feiler vi har gjort i forrige runde. Vi har hele tiden tatt jordet for, søk å likestille vannkraft og vindkraft mest mulig når det gjelder skatt, når det gjelder eierskap,
Vannkrafthistorien i Norge er en suksesshistorie. Det er oppslutning ute i kommunene rundt det, og kommunene tjener mye mer på å være vertskap kommune for en vannkraft enn for vindkraft. Slutt å tulle med det. Og sørg for at det offentlige spiller en mye viktigere rolle på eierskapssiden, sånn som det gjør i vannkraften. For disse ressursene her blir blant folk oppfattet som folkets eiendom. Og da passer det seg dårlig at det blir eid fra sånne skatteparadis som Cayman Island og sånt. Da kan du få siste ordet mens Anders Bjartnes og Martin Skanke kommer opp igjen her for en kjapp avslutning. Da kan du si det du skulle nå, så kan dere to gå ned, og tusen takk skal dere ha. Ja, bare to ord på det siste som ble sagt, som jeg tenker også veldig, veldig gode poeng med å utnytte det vi allerede har. Og for meg som inne i masse konflikter lokalt, enten det gruve eller, eller kraftproduksjon eller andre ting, så det at vi må oppleve at de inngrepene som gjøres strengt nødvendige, og at man har gjort alt annet først. Og det går for eksempel på enøk og energieffektivisering. Det ganske usexy å snakke om, og det politisk ukontroversielt, så det ingen partier som har det som sin fanesak. Men det dødsviktig. Hvis vi skal kunne akseptere flere inngrep for å produsere kraft, ok, vis oss en ekte innsats på at man effektiviserer og sparer der man kan. Senk fartsgrenser på motorvei, liksom. Det sånne små tiltak, men som faktisk har noe å si. Og på gruve, vis oss at det finnes insentiver for sirkulær økonomi, også i gruvenæringen, at man prøver å bruke det man allerede har hentet ut, i stedet for å alltid skulle grave etter nytt. Da kan vi i større grad akseptere inngrep, men den innsatsen ikke gjort. Applaus. Skal jeg gå ned? Da skal vi runde av, men det skal stå her begge to. Da skal vi runde av, fordi at nå går vi snart over tiden her, men bare en ting. Det jo sånn at når man skal gjøre denne jobben, Anders Bjartnes, du redaktør i Energi og Klima, og for alle Klimastiftelsens utgivelser, så du skal runde av litt her nå. Når man skal gjøre denne jobben som Martin har beskrevet her, så jo det under stadig skjerpede forhold i Norge på grunn av klimaendringene. Det blir mer flom, det blir mer tørke og så videre i Europa, og verden ser vanskeligere ut. Ja, jeg synes det et veldig viktig poeng å ha med seg her. Altså, vi har sett det nå i løpet av bare de siste månedene med tørke i Europa, tørke i Kina, tørke i California, voldsomme flommer i Pakistan. Altså, det skjer, altså, klimaendringene gjør jobben vanskeligere enn den ville ha vært uten. Og det må vi ta inn over oss når vi skal planlegge for disse forandringene. Altså, samfunnsendringene vil måtte skje i et samfunn der vi må bli mer i det som på nynorsk heter resiliente da, mot alle disse endringene. Altså, vi må ha større buffer i energisystemet, vi må ha større buffer i matsystemet og så videre for å klare å håndtere de forandringene som vi står i. Og det tror jeg kommer til å bli tydelig og tydelig for oss at dette her kommer til å bli enda mer krevende. Og så det en ting til jeg bare lyst til å si her, og det det at den kampen for liberalt demokrati og sosial markedsøkonomi, ikke sant? Vi bygger på kunnskap og vitenskap, vi fatter beslutninger sammen i demokratiske land, vi selvkorrigerer systemene våre, både i økonomien og i politikken, gjennom demokrati. Det så grunnleggende avgjørende for at dette skal gå bra, da. Sånn at den kampen for demokratiet og evnen til å ta beslutninger rasjonelt, det veldig, veldig viktig, tror jeg, at vi står steinhardt på det, og at vi allierer oss med andre i verden og i våre nærområder som har samme grunnholdning. Altså, vi ser hva som skjer når det ikke vinner fram den måten å tenke på. Så mer samarbeid? Mer samarbeid. Mer samarbeid, både når det gjelder handel og politikk. Og der det en slags paradoks, for at mye av det vi snakker om handler om å dra verdiskaping nærmere folk. Altså at vi skal desentralisere en hel del ting, men vi må gjøre det uten at vi ødelegger de globale systemene for handel og multilateralt samarbeid. Fordi at hvis vi gjør det, så klarer vi ikke. Vi må løse dette her sammen med andre hele tiden, men vi må samtidig klare å utnytte ressursene mye mer smart, da, lokalt, i Norge og over hele verden. Martin, du har fått veldig mange innspill her i dag. Det har også kommet noe i chatten som vi sender til deg etterpå, men hva tenker du om det du har hørt her i dag?
Ja, hva skal jeg si? Det har vært mye. Ja. Så vi trenger litt, heldigvis har jeg med meg noen gode kolleger fra sekretariatet som har sittet og notert, og så vi skal ta dette med oss. Det har vært veldig nyttig. Jeg synes det illustrerer bredden i problemstillingen og hvor sammensatt det er. Og så begynner jeg jo å kjenne på litt sånn prestasjonsangst, kanskje, for sånn forventningene. Så jeg, ja, det er inspirerende å ha høye forventninger. Og så tror jeg dette er jo ikke et problem som et utvalg kan løse. Men jeg tror vi har spent opp et litt stort lerret, og så skal vi prøve å fylle inn så mye vi kan, og så tror jeg det er mye som må følges opp andre steder og av andre. Men jeg tror vi hjelper oss å få litt mer struktur og system på dette, og bevege oss fra dette med å tenke vi skal finne noen gode enkelttiltak, til å finne vi skal tenke liksom helhetlig omstilling. For det har vi ikke gjort ennå. Så det som er nytt, liksom de som går tilbake til der jeg begynte, det jeg føler er nytt med det vi nå foreløpig har lagt frem, det er vi tenker lengre, vi prøver å tenke bredere, og vi prøver å sette søkelys på beslutningssystemet, systematikk rundt beslutninger, som gjør nettopp at vi kan tilpasse oss disse skiftende forholdene. Vi visste ikke for et år siden hvordan energimarkedene i Europa ville se ut i dag. Det er en realitet vi må ta inn over oss, men sånne ting kommer til å skje igjen. Uventede ting vil skje frem mot 2050. Så det er ikke detaljplanlegging, men det er vår evne til å ta gode beslutninger som står seg under skiftende forhold. Det er det sentrale. Siste ordet til deg. Ja, det er bare et poeng, og det er det at altså, det å utnytte ressursene vi har så godt som mulig. Mm. Ikke sant? Simen Moxnes poeng her med den vindmøllene og elbil er genialt i forhold til hvor utrolig klønet det er å ta opp olje og gass for å bruke og lage, kjøre på bensinbiler. Det er så mye smartere å bruke strøm direkte. Og jeg har nå kontor på Lysaker, og jeg står der og tar toget fra Lysaker rundt Nationaltheatret hver dag. Flytoget går tomt forbi. Jeg kan ikke gå inn på det. Det er altså en så sinnssykt dårlig ressursutnyttelse på noe som burde være så enkelt å ordne opp i, da. At vi må ta tak i alle sånne ting. Så kan vi utnytte de ressursene vi har, de bygningene vi har, de transportsystemene vi har, mye smartere. Da blir det lettere å klare hele denne øvelsen. Men tusen takk skal dere ha. Nå er jeg veldig glad for at jeg ikke jobber i radio lenger, for da hadde jeg fått sparken, rett og slett, for vi har gått over tida. Og jeg er veldig glad for at jeg skrev i går at vi antagelig kom til å gå litt over tida, men veldig takknemlig for at alle sitter og hører på, og jeg synes det forteller at det er veldig mange som har lyst til å være med å løse klimakrisen. Det er mange som har lyst til å være med å bidra her og der, og så venter vi litt på at politikerne skal på en måte være med på turen. Og du sitter i førersetet der en liten stund nå. Du kommer tilbake neste år når dere har lagt frem, selvfølgelig, antar jeg. Så da er dere velkommen igjen alle sammen. Vi sender ut opptak fra denne frokosten. Alle presentasjonene får dere på en lenke. Neste klimafrokost, den 27. oktober, og skal da handle om Wisting-feltet. Og da er det bare å si tusen takk til alle innlederne, som alle egentlig burde ha fått lov til å snakke enda mer. Tusen takk til Kavli-fondet, som hjelper oss med å holde de frokostene her. Og god dag til alle sammen.